Hallo, hallo. Joo, poriidit. 5 minuuttia podjel ohtsi. Hallitan saavatijide puuris pohtima. Inuppi konferanssa päivä. Ja mun toivon maita johtaja iktelei mielenkiintoista päivä. Otne misle maita mielenkiintoista odan buktimat. Ja vuosman hallitan saavat Lars-Magne Andreasen puuris pohtima lähtökohtai. Ja taas saattaa ees muistalit ietsän birra. Ja, Golomaitik. Jaha, nu da. Han helt ensom. Ja, god dag, det er kapteinen som snakker. Skjønner jeg hvorfor de får den lyden i. Vi ser om det går bra. Ja, til daglig så jobber jeg som direktør på Aran Lulesame Senter. Og jeg også har et enkelt personforetak som vi driver med kulturnæring. Jeg synger en del og holder litt foredrag. Så vet av erfaring at det er et stort utdekket marked innenfor akkurat den type kulturnæring som underholdning, kunnskapsformidling. I hvert fall en region jeg bor i Nordland. Så det er stadig stor etterspørsel etter den type kunnskap fra både gjennom læreplaner, kompetansemålsetninger, men også generell kunnskap om det samiske som ikke nødvendigvis er på opplæringsnivå, men kan være mer på faktabasert. Ikke minst i tråd med at også en del offentlige sektorer skal ha kompetansepåfyll og fylle noe substans til for eksempel kulturbegrepet. Jeg skal snakke litt om første rekke hva vi gjør på Aran, naturlig nok. Aran Lulesame Senter, vi ligger på Drag Ailokta og en liten bygd med 700 innbyggere. Aran som et senter inneholder mange funksjoner. Vi har museum, vi har barnehage, førstespråklig vel å merke, i språksenter, vi har en FoU-avdeling. Vi driver også et forlag. Av kulturbaserte næringer, eller kulturnæringer, så har vi i tillegg til, ja, vi har også fjernundervisning, selges akkurat nå på videregående skoles nivå. Nordland fylkeskommune og Troms fylkeskommune er kunder. I tillegg så har vi et forlag. Og så har vi akkurat nå
forrige uke sendt den nye ordningen som Sametinget har, nye søkerordninger. Et prosjekt vi kaller Rom for kunst, eller Kunst for rom. Vi prøver der å vi er også et kultursenter, får vi støtte fra Sametinget, både som museum, men også som et kulturhus. Så vi prøver å bli mer et kulturhus i navnet, men også ved å legge til rette for nettopp kulturnæringer. Det ene at Aran har ikke vært spesielt tilrettelagt for skal vi si, en viss type kunstlig aktivitet. Det var til dels bevisst fra plangruppa i sin tid også, at Aran skulle ikke være et tradisjonelt kulturhus med konserter. Det har selvfølgelig noe å gjøre med læstadianske påvirkninger. Men vi ønsker i det minste å legge til rette for at en del kulturelle aktiviteter kan foregå. Rom for skapende aktivitet, opplæring. Så vi ønsker å lage en plan for Aran som kan vi også ta i bruk utearealene mer til skapende virksomhet. Så vi ønsker å stimulere de unge. Det finnes masse talenter, men det å hjelpe dem et steg videre i karrieren. Og også at Aran vi kan spille en rolle som formidlingsarena og litt sånn inkubator. Denne inkubatorrollen har vi også i forhold til de andre prosjektene jeg skal nevne innenfor dodje og reiseliv. Det som var i Tysso, vi så noen tall i går, det var nevnt 4-5% kulturnæringer. Det som er i Tysso, at det er på en måte litt sånn Sápmis gründerhovedstad. Det er populært å være hovedstad i noe i Sápmi, så den tar vi. Varemerket har vi på. Svært mange unge gründere som har startet opp med masse rart, også utenfor kulturnæringer. Alt fra dykkerfirma til, ja, en del, alt ikke like vellykket som det så selvfølgelig, men det er i hvert fall til det selv blant de unge så er det en form for kultur for et entreprenørskap. Altså du får skape et miljø hvor de påvirker hverandre til å snakke positivt, du kan starte egen bedrift. De utveksler kompetanse, de gir hverandre tips og råd. Og det har vært en del unge enkeltpersoner veldig sentrale i denne INDG-programmet som fremdeles pågår. Men i tillegg så har vi fra Tysso, vi har også en lengre historie med sosiale entreprenører, altså mellommenn som skal sørge for en bygdutvikling. Dra til Stortinget med en bøtte eur til kongen, eller til Oslo, snakke direkte til Stortinget før Sametinget ble opprettet, få på plass aggregat i Musken og få til en del tiltak. Takket være de sosiale entreprenørene så ble lulesamisk egen også en kategori som vi i dag ser resultatet av i form av et eget lulesamisk senter. Så det å være litt aktivist, det å være entreprenør i den forstand, har vi en lang tradisjon for. Men selv om vi også har kan vi si at vi har en kultur for entreprenørskap i dag, så har vi også en annen form for kultur som hindrer entreprenørskap. Jeg skal komme litt tilbake til den. Så bildet er litt mer komplekst enn sånn så. Her er noen av de aktørene vi har i dag. Norai TV som driver med filmproduksjon. Forlag, Núñez, matbedrift, Lidno Adventure som driver med guidaturer. Gifte media, med flere. Det er ganske mange som driver med korrekturlesing, oversetting. Det er nok den kulturnæringen som har størst utbredelse hos oss, og som har generert mest inntekter også opp gjennom årene. Innenfor kulturnæring, slik det gjerne blir definert, så har vi også Jolev Govo, som er foto. Og så har vi masse de her hobbyutøverne som jeg regner meg selv til, og andre som driver med kanskje har de registrert et foretak, kanskje ikke. Svært mange driver med hobby, og nå er jo hobby en tillatt virksomhet opp til et visst beløpsbegrense, men det foregår nok en del svartsalg i denne kategorien. Jeg kommer litt tilbake til det, for litt av den kategorien vi skal prøve å henvende oss til i det prosjektet. I tillegg så er jo også festivaler innenfor kulturnæringen, da det genererer inntekt av virksomhet. Vi har Lulesamisk uke, dragaktivitetsmarknad, som har klart samisk profil. Vi må gå litt på kultur, for mye av det jeg skal si handler om en forståelse av hva er kultur. Mye av det, jeg tror når vi tenker om samisk kultur, så tenker vi
det som gjør oss distinkt fra en annen kultur, det vil si det norske i første rekke. Hvis man spør hva er samisk kultur, så kommer man gjerne opp med de tingene her som knyttes opp mot reindrift, joik, dodje, teater. Det som gjør oss distinkt og forskjellige, eller det markører, identitetsmarkører for kultur. Det er gjerne kulturens produkter. Når vi tenker mye på kulturnæringen, så er det nok det her vi snakker mye om, som er det som er salgbart, særlig innenfor reiseliv, så er det noe sånt turistene vil se. I hvert fall tror vi det. Det blir fort ikke nødvendigvis en tingliggjort form for kultur, men noe som gjør at vi kan få en opplevelse eller en innlevelse som er litt forskjellig fra man er vant til. Det har en liten smak av det eksotiske ved seg også. En annen kulturbegrep er det mer samfunnsvitenskapelige, det som gjør kommunikasjon mulig. Så det går med på verdier, normer, skikk og bruk, etikk, sosial oppførsel, kjønnsroller, samhandlingskunnskap, kultur som følelser, som er læringsbasert, erfaringsbasert. Og blant annet det med å ha kultur for entreprenørskap, ikke noe som kommer, ikke noe man bare kommer over natta fordi man bestemmer seg for. Det utvikles, det er noe som må læres. Også det hvordan man forholder seg til det samiske i et spesielt område er også en kulturvariant. Altså skal man et faktum at store deler, for eksempel langs kysten, mange samiske områder, så blir språket lagt bort. En form for kollektiv bestemmelse, en form for kollektiv læring, som gjør at det kan si at det er den samiske kulturen der. Hvis vi går tilbake til Tysfjord, eller ganske mange samiske områder. Men hva gjør vi hvis vi skal ha kulturnæringen, når kulturen har vært usynliggjort i lang tid? Kanskje over 100 år, gjennom fornorskningspolitikken. Både usynliggjort fra majoritetssamfunnet, som dere kjenner jo historien i forhold til lov og regler, dette med synliggjøring, men også fra internsamisk side, en usynliggjøring, for å imøtekomme en strategi for å takle det fornorskningspresset, uten at man nødvendigvis skiftet identitet. Altså man akkulturerte seg, la bort en del ytre kjennetegn, altså de der ytre kjennetegnene på samiskhet, for å slippe unna et press, et stigma. Så da fikk man både en majoritetssamfunnsmessig villet politikk, og så fikk vi også en samisk svar på det. Og det er en form for kultur, altså sånn som påvirker hvor stor grad har man av språkkunnskaper, hvor mye er det med kofte, hvor opprettholder man de samiske tradisjonene som et ansikt utad. At det går an å snu er jo åpenbart, bare se til for eksempel til Kåfjord og Ridd, og se til Markabygdene og andre plasser med de festivalene som er etablert, sånn som Markomen. Det er rett og slett et forsøk på, ikke bare et forsøk, men suksesshistorier på å endre nettopp det jeg sier om dette med de erfaringene, hvor det slår ut i en kollektiv usynliggjøring. I tillegg det som kjennetegner vårt område, at det nettopp på grunn av denne usynliggjøringen, som også tar form av en historisk usynliggjøring, så sa man, det er en slags hovedparadigme som ligger at det samiske er ikke her. I så fall så har det vært nesten innvandrere, særlig i sørsamisk område har det jo den her framrykkingshypotesen at sørsamene kom i moderne tid. Så du får til og med ikke vitenskapen på din side heller i den der usynliggjøringen. Det vi mangler hos oss er en slags form for hovedfortelling. Altså turistene for eksempel, innenfor reiselivet, vet ikke at det er et samisk område. Det er ikke en hovedfortelling der. Det er relativt kulturelt og historisk usynlighet. Jevnt over. Vel har vi Aran der, og vi har Dodder og Rafe der, og vi har noen markører. Det finnes bedrifter som er på web, internett og men det er liksom ikke noe turistene forventer å se når de kommer de 200 000 som skal ut til Lofoten hvert år, for eksempel. Kjørende forbi,
helt tilfeldig at de oppdaget at det er noe samisk i området. Så det har vi en jobb å gjøre, det å skrive historien, det å få den fortellingen både skrevet bokstavelig talt, men også det å få formidlet den er en utfordring. Uten den fortellingen der så kommer vi nesten ingen vei. Det er utrolig vanskelig å etablere kulturnæringer hvis det ikke finnes en etterspørsel. Så for oss holder det ikke bare med å ha etablererkurs, vi må også etablere en historie. Det er klart, Fornorskningspolitikken har som formål å gjøre det samiske usynlig i storsamfunnet som en del av felles symbolmateriale, sånn som vi får flagg og de nasjonale symbolene. Stedsnavn. Så når vi nå skriver det samiske inn igjen, så oppstår det veldig stor motstand. Mest kjent hos oss er noe Bodødjo. Det var veldig sterk motstand mot at det skulle bli samisk stedsnavn på Boda. Men det ser vi også i Tromsø og andre plasser. Det er samme historien. Jeg analyserer i hvert fall sånn at det handler om at samisk har vært så lenge ute at når man skriver det inn igjen, så oppstår det blir fremmed for folk, det blir uvant, og så rører det ved folks identitet. Ung kvinne fra Tromsø sa, og det var den mest ærlige jeg har hørt i den debatten, hun sa, mitt Tromsø er norsk. Enkelt og greit, hun har ikke vokst opp i Romsa, hun har vokst opp i Tromsø. Hennes stedsidentitet er knyttet til et norsk stedsnavn. Så enkelt er det. Det handler om følelser, følerier. Og det er ekstremt mye følerier når det gjelder samiske. Fordi at man må også anerkjenne at majoritetsbefolkningen har følelser, identitet knyttet, så de føler til deres trua ved det samiske skal innføres. Men det er også stolthet, det er jo ikke bare negativt selvfølgelig. Klart også nordmenn i Tromsø-området er stolt av Riddo Riddo. Så foregår samtidig som man skal lære samisk. Så det er ikke språk, ikke bare en kompetanse, det er en følelse. Jeg tror også vi har en kulturell sperre også nettopp på grunn av den historien vi har bak oss. Det er ikke bare å sette i gang med festival, eller sette i gang med å tilby et joikikurs i den grad man kan det, eller begynne å lage en reiselivsbedrift basert på samisk kultur. For det første spør man, hva er kulturen vår? Den har vært borte så lenge, eller relativt usynlig, eller så nedvurdert så lenge. Det er det ene. Og det andre det er mye følerier rundt det der. Og for det tredje så skal man forholde seg til de andre i bygda, de andre rundt. Ja, er dere enige i at dette er vår kultur, at det er det vi skal formidle? Vil dere støtte meg eller oss i det? I tillegg til det så tror jeg også det har vært det her ikke altså disse rykende ferske forskningsresultater, den er litt sånn hypoteseaktig. Sånn liksom arbeidshypoteser vi har bare for å komme en vei. Jeg tror hos oss så vi også hadde en mangel for en slags manglende kapitalistisk, protestantisk logikk med å akkumulere kapital og kjøpe store trålere og dra på havet. Det har vært pekalfiskere som har hatt fisk til de har fått nok. De har trengt mer. Kunne være hjemme. Det er en form for litt sånn høstings. Vi skal høste av det som kommer. Vi skal ikke investere stort i reiselivsbedrifter. Men vi kan jo ta litt betalt hvis de nå reker forbi. Altså det skal være så enkelt. Det skal ikke være så langsiktig. Det skal være litt kort. Og det skyldes både av man har mangel på kapital, mangel på kanskje kunnskap. Kanskje også litt sånn kulturell tilpasning til hele feltet. Jeg prøvde å få i gang et forskningsprosjekt i lag med Nordlandsforskning om dette med samisk entreprenørskap, hvor det er lov å snakke om en form for kulturell økonomisk logikk. Ikke nødvendigvis det jeg sier er helt riktig, men for å åpne opp for at kultur kan påvirke også økonomisk tilpasning. Så det er noen flaskehalser for etablering og utvikling av kulturnæringer hos oss. Det er litt de prosjektene vi hadde. Vi hadde et oljeprosjekt i lag med Dodje Nordlanda og Tysfjord Asvo. Og fremme Dodje. Det har hatt to formål. Det ene er å øke kompetansen. Rent faglig, men også det å gi kompetanse innenfor det å drive med næringslivsutvikling. Det andre er å skape et miljø. Skape stolthet, skape en kultur for at innovasjon kan skje. Altså dette med en form for selvtillitsbygging. Noen av kursdeltakerne. Vi hadde en motuke i fjor,
Og han her berømte Erlend Elias, han har vært hos oss også. Han fikk kofte i honorar faktisk, for å være konferansier på den motuka vi hadde. Her en SWOT-analyse av Dodje-prosjektet, hvordan vi føler styrker og svakheter. Styrkene at vi har en lang historie, rik tilfang på produkter og designideer. Det krever lite investering generelt sett. Det kan være en deltidsnæring. Mange har en uformell kompetanse, men realkompetanse innenfor Dodje. Kvalitetsheving er relativt enkelt, selv om ikke de eldste hadde på skolen, så har de lært det likevel. Og det innovative miljøet som jeg snakker om, det finnes en viss form for kultur for entreprenørskap. Svakheten er at det er få produsenter som ikke dekker behovet for selv det vi har i dag. Det ventelister lange som vonde år. Og de prioriterer slekta si lenge for oss andre. Så det er nesten umulig å få lagt inn en bestilling. Jeg ventet i 2-3 år på nye voddager. Jeg måtte hente det fra Sverige til slutt. Det er liten erfaring med næringslivsetablering, altså det her med gråzonen, altså den grå økonomien i forhold til det med moms. Man har litt aversjon mot risikoen. Vi har behov for produktutvikling, særlig ved ny samisk design, altså ikke bare de tradisjonelle produktene. Dette er et eksempel på en innovativ produkt som har på med en skireto. Også er mangel på risikokapital. Men det er også muligheter. Det er sterk offentlig vilje til å satse på Dodje. Både Innovasjon Norge og Sametinget. Det er store og økt etterspørsel, også fra ikke-samer. Det er noen globale trender som sier at etnisitet og det eksotiske har et appell. Det finnes mulighet til å hekte på seg større nettverk og markeder. Og vi har webben som også en ny arena som finnes. Men tradisjonell Dodje har lite markedsgrunnlag. Å selge kofter til ikke-samer, det er både etisk ukorrekt og ikke noe spesiell etterspørsel. Men den type som har på meg, den kan nok ha et viss etterspørsel hvis det først lages den type produkter. Det har vært lite markedskanaler. Råvaretilgangen er høyst ustabil, særlig på Garra-Dodje. Og utdanningsløpene er smalt og ikke helt definert når det gjelder akkurat det lulesamiske. Når det gjelder samarbeid over grensen, så er det også noen tollbarrierer som ikke er på plass. Det Dodje-prosjektet har en visjon som dere for så vidt kan lese selv her. Men det skal være en levedyktig samisk kulturbasert næring. Akkurat på at vi skal ha alene og biinntekt. Det skal styrke vårt følelsesliv, bosetting og likestilling. Det er også kjønnsperspektiv i det her. Vi har noen innretninger, som sagt, en viss faglig grunnlag. Både for hard og mjuk Dodje. Vi skal få kompetanse i prosess og innovasjon, industridesign, produktutvikling i andre fag, som gjør dem i stand til å utvikle sine produktideer. Dette er mer, skal vi si, konkret hva vi har tenkt å gjøre i tillegg til prosjektledelse. Skal vi ha en veiledningstjeneste, miljøskapende tiltak, masterclasses og studieturer, samisk design. Vi skal gå over for et annet prosjekt, reiselivsprosjektet vi har. Vi tar en SWOT der også. Jeg skriver ikke fullt så mye som på det forrige prosjektet. Men vi har veldig mye på styrker. Vi har et utrolig flott område. Det er en sånn landskapsmessig. Som vi sier, vi er sørsiden av Lofoten, kan vi marke oss for også som. Vi er også der Norge er smalest, faktisk. Bokstavelig talt. Elmobotn. Aran står der som et fyrtårn, og det eneste merkevaren vi har egentlig bort hos oss, som vi kan bygge videre på. Vi har relasjonen til svensk, vi er nær E6 og Lofoten, som sagt. Men igjen, vi er få og små aktører. Det er ikke bare å lande et sted og komme til oss. Du må 3 timer i bil først for å komme dit. Det er lite markedsoppført, det er som sagt det er lite synlig. Det er begrenset reiselivskompetanse. Det er ikke så mye overnattingskapasitet, og vi har vært vaksinert mot å samarbeide internt i det samiske samfunnet. For at noen kan komme og stikke av med ideen din. Det å stole på hverandre internt er også en utfordring. Men der har det begynt å skje ting. Men det er folk her, det er folk som er allerede oppe og går og
tar imot turister, altså serverer mat. Vi kobler oss på de lokale destinasjonsselskapene og nettverkene. Det er klart andre må stå for overnatting. Og det er ferdig med å skje noe. Det er mulighetene. Når vi først vet at det finnes et samisk tilbud der ute, så er det høy etterspørsel. Sånn som Lidno Adventures har ganske mye å gjøre. Vi kommer på rett tidspunkt i forhold til satsing fra det offentlige. Vi har også koblet oss på den samiske reiseliv i Nord-Norge gjennom Origo. Vi har også en tilgjengelig kultur- og krigshistorie jeg skal komme litt tilbake til. De som er truslene, eller skal vi si litt som flaskehalsene som var inne på i sted, det er synliggjøring av samiske uvant og til det sensitivt. Det er ikke alle områder der så vil ha samiske stedsnavn et skilt opp, for eksempel. Her har det ikke vært samer noen gang, akkurat i våres bygd. Men det er greit å ha vært i deres bygd, men ikke i denne bygda. Sånn kan folk påstå. Og det er klart, det gjør noe. Det er et hinder for etablering. Det skaper litt motstand. Det er høyst angrepet nå fra gjengen rundt Snøhetta og Dovre. Vi har en visjon. Vi skal synliggjøre den samiske kulturen fra det samiske området, og skal gi reiseliv i Nord-Norge en ny dimensjon, og særlig i Nordland. Det skal bli en av de viktigste attraksjonene i Nordland på reiselivsområdet. Og samarbeid med andre skal bistå til å styrke Nordlands attraksjonskraft. Når vi skriver Nordland her, så er det fordi at det er fylkeskommunen som skal være en av finansiørene. En motsetning der også. Vi skal ha folk som prosjektets slutt skal ha det som et, om ikke annet som en binæring. Kanskje til sammen 2 sysselsatte årsverk. Vi vil at det samiske skal være like kjent. Den hovedforestillingen skal på plass like kjent at det samer der som det er lenger nord. Det er en voksen målsetting. Vi skal i hvert fall sette i gang med det som skal til for å få det. Det som skal til. Vi ønsker å få veien rundt over oss via Stettin til å bli nasjonal turistvei. For en gang for alle få markert at Stettin er kommet for å bli nasjonalfjellet, som jeg ser for øvrig stedet fra mitt kontor. Oppgaven der også er akkurat som en Dodge-prosjekt, få på plass en koordinator. Bygge nettverkene. Her må jeg i større grad være opptatt av markedsføring, kanskje vi var i Dodge. Vi ønsker å gå direkte inn på enkeltaktører med deres pilotprodukter. Vi må utvikle Aran som besøkssenter. Det er litt også det med det kunstforum-prosjektet vi snakker om. Og jeg har også tett samarbeid med Reiseliv i Nord-Norge. Når det gjelder Reiseliv i Nord-Norge, vi dro til New Zealand i høst på en studietur som var utrolig artig. For å lære mer. Maori-turism er noe som vi ikke har her. Vi har ikke Sápmi-turism. Vi har et turismeprosjekt, men dette er en etablert enhet som er direkte underlagt regjeringen og får direkte statsstøtte. Som er en slags paraplyorganisasjon for Maori-reiselivsbedriftene. Og det er rett og slett, det ligger på nasjonalt nivå. Dette her skal dere gjøre. Dere skal drive med det. Så de har veldig gode rammebetingelser som vi mangler. Jeg føler at vi mangler det i Sápmi. Det maoriene gjør, det er det her, stort sett. Altså, det her er jo en 200-500 år gammel tradisjon. Vel gjør de det i dag også når de skal sparke i gang fotball- og rugbykamp og sånt, men det er ikke det her de gjør om morgenen når de står opp, altså. Men de driver også med treskjæring. For eksempel akkurat den skolen vi var på her, den ble finansiert gjennom sånt for å få til det der. Det de har gjort med Maori-turism, de har satt det her forhandlingsplanen mest. De skal bygge kapasitet og kompetanse basert på kvalitet. De skal bygge nettverk internt. De ønsker forskningsdata som grunnlag for beslutninger. Og de ønsker å bygge merkevarer og markedsføre seg i lag. Altså ikke noe sånn, nå skal jeg lage min egen Maori-liten bedrift bort i skogen, og så kan dere gjøre hva dere vil. Det er ikke sånn de opererer. Det her er fra topp til bunn. Det er gjennomtenkt. Dyktige folk som jobber med det her og fortalte oss hva de gjør. Det er fra rapporten vi utarbeider i etterkant av turen. Vi skal være stolt av kulturen vår. Vi var imponert av måten de brukte det maoriske språket. De brukte en halvtime på å presentere seg og sang sanger.
Så her de brukte et kvarter i morges for å komme i gang med dette seminaret. Etter at vi er ferdige å synge, så vil jeg forlange at dere skal reise dere og synge en sang i tillegg. Og presentere dere. Hvem er det dere? Vi skal bygge relasjon her. Vi må bli kjent med hverandre. Vi skal bygge vennskap. Vi skal tenke langsiktig. De har en sosial, økologisk, økonomisk, kulturell bærekraft som motto. Og vi, som jeg sa, jeg blir same på New Zealand. Jeg hadde en sånn bestemor og bestefar som var same uten å sjøsamisk bakgrunn. Kom hjem igjen og har jo vært oppslag i Altaposten og så videre. Det vi lærte også bort hos oss, det vi har nettopp det med usynliggjøring av kulturen, den slags manglende kulturell stolthet har gjort at vi kan ta imot folk og si Boris Boata med Arani. Så slår vi opp på norsk fort som fy, for ikke for å støte dem, stenge dem ute, for å markere likeverdighet. Men hvor håpløst skal vi oppdage på New Zealand? Vi motsatt, vi ydmyker oss selv. Vi tar jo vekk fra oss en sjanse til å presentere oss. Så det vi rett og slett lærte der borte, var den stoltheten vi må få inn. Ikke være redd for at det kan høres rart ut, eller være litt tingliggjort. For det vi oppnår med det, er å få respekt. Vi skaper et samisk rom for det vi ønsker å presentere. Jeg implementerte på det viset når jeg kom hjem at jeg har som var ganske medieomtalt, et bålemøte for å skape tillit mellom en del aktører i en prosess hadde stoppet helt opp. Det fungerte. Jeg tror jeg brukte et halvtime, 3 kvarter før jeg kom til poenget. Kokte kaffe og fortalte om hva en lavvo er og hva er tradisjoner. Før vi kan begynne å snakke om tillit. Kiora. Det er hongi, måten å hilse på hverandre på. Kiora. Gunnar. De roper det hele tiden. Kiora er sånn, ja, selvfølgelig sånn, jepp. Det kan brukes på flere hundre måter. Kiora er bare sånn et uttrykk. Det tredje prosjektet jeg skal si litt om er hvor vi tar kultur, i denne tilfellet kulturminner, som er ledd i verdiskaping. Jeg skal si litt om verdiskaping på slutten her. Det er et prosjekt som er initiert av Riksantikvaren, men også Sametinget støtter oss, og Nordland fylkeskommune. Rett og slett ta kulturminner, landskapets kulturverdi, og prøve å skape verdier ut av det. De var veldig kravsterke på at det skulle være, eller kravstor på at det skulle gi noe verdiskaping. Vi har jo hatt et tidligere grenselosprosjekt. Vi kom med en bok i løpet av året. Vi har beskrevet de samiske grenselosenes flyktningetrafikk, losing. Så var veldig kontroversielt i den forstand at de ble diskreditert etter krigen. Altså samens lojalitet ble satt spørsmålstegn på. Ruta over Tysfjord var den største den største flyktningetrafikken til Sverige under krigen i Nord-Norge var over Tysfjord. Gjennom det prosjektet vi har dekket masse kulturminner. Så vi ønsket å lage en kulturminneløype, restaurere en tysk vaktpost og så videre. Så vi søkte penger og fikk det. Det er litt av det vi hadde som delmålsetninger. Lage kulturminneløype, digital utstilling. Ja. Dokumentere ytterligere kulturminner. Der ser dere en vaktpost helt nederst med utsikt over Helmofjorden. Svenske grenser ligger litt opp til høyre. Men det er ikke så mange plasser å gå skal over til svenske. Det vi også har funnet ut gjennom forskningen er at sannsynligvis må en del tyske soldater se den andre veien når de kom. For de kommer jo både med geiter og dyr. For en ting geiter har tendens til ikke å holde kjeft. Sånn at de har rett og slett lukket ørene og ser den andre veien, har vi funnet ut. For ingen ble tatt over denne flyktningeruten. Det var 3-4 ruter. Truslene kom først når østfrontsoldatene ble sendt i 44 tilbake. Da flyktet store deler av Tysfjords befolkning over til Sverige, inkludert min far. Da for de rett og slett, for da ble det for farlig. Da ble grenselosnettverket sprengt ved at den lokale presten ble arrestert. En sånn der har vi lyst til å restaurere. Sette opp en del skilt og så videre opp mot... Vi var også på en studietur la med Riksantikvaren og Troms fylkeskommune og Vest-Agder fylkeskommune til Belgia og Nederland for å se litt på
og de krigsminnene. Er det noe de har langs kysten, særlig, så er det krigsminner, bunkerser. Og så ikke har vi om tyskere, men å bygge solid kunne det. De der er umulig å bli kvitt. Du kan ikke sprenge dem. De skulle tåle en tons bombe. Det er klart de sier seg selv. De står der til evig tid. Hva du skal gjøre med dem? Det de gjorde før, de har vært nedgravd. Det gjør noe de graver dem fram igjen. Nei, kan vi like gjerne lage en park ut av det. Vi kan prøve å gjøre noe ut av det. Det var flere hundre av den sorten der, helt langt ved kysten i Belgia og Nederland, som en del av den Atlanterhavsvollen. Akkurat der het Park Thorenflit i Middelburg. Dere ser på bilder av antall bunkers bare i det lille området. For en liten artig historie der, det var selvfølgelig hele øya, var den største befestningen i hele Europa faktisk, på den lille på øya der. Så når engelskmenn skal invadere, de invaderte jo Normandie først, og den andre plassen de invaderte var her. Det de gjorde, sprengte diken ut mot havet, så alle bunkersene ble lagt under vann. Farvel forsvarsverk. Det var smart. Men uansett, her, ok, det prosjektet der, og det her med Troms fylkeskommune, det inngår i denne Atlanterhavsvollen. Det finnes en hel rekke museer og andre institusjoner som opprettet. Akkurat det her ligger helt ut med, i Belgia, helt ut med kysten. De har restaurert et flere hundre meter bredt område. Men så er det, hvorfor gå etter bekken etter vann? Vi tittet oss litt rundt i nærområdet, og hva fant vi? Ups, Korsnes i Tysvær. Den har vi glemt av. Den har vært brukt, jeg vet ikke hva. For folk har aldri snakket om de tingene. Det er brukt som søppelplass. Det har ikke vært kulturminner. Dette er for øvrig ikke automatisk fredet kulturminner i det hele tatt. Den der ligger 20 meter ned fra Aran. Det er en kanonstilling. Ja, hva er det i verden? Den hadde jeg ikke tenkt på i det hele tatt. Det vi ønsker, det er verdiskaping av dette prosjektet. Det er at det både er økonomisk, miljømessig, kulturelt og sosialt. Rent økonomisk er åpenbart å sørge for at reiselivsnæringen og det vi har å by på i området har en ekstra fot å stå på, i tillegg til det samiske og Hamsun-senteret som ligger der. Det kan vi måle gjennom rett og slett besøkstall på vårt eget museum. Vi rett og slett ønsker det vil ha miljømessig verdiskaping gjennom bedre vern, skjøtselsplaner, vi tar vare på kulturminner. Kulturelt, kompetanseheving, økt kunnskap om historien, for å styrke vår egen identitet og stolthet gjennom å rehabilitere grenselosene. Og sosialt ved at vi rett og slett må appellere til en slags fellesskap, dugnadsvilje for å få gjort de her tingene. Vi har allerede startet å rydde, bære søppel ut av de her korridorene. Kulturnæring er jo i næring til kulturen. Altså kulturnæring er ikke bare noe som vi går inn i et sånn kulturelt spiskammer og henter ut, og så skal vi selge det produktet. Nettopp med kulturbegrepet introdusert i begynnelsen, så skaper nye erfaringer, skaper også kulturell endring. Det gjør noe med oss. Vi blir stolt. Vi tar utdanning. Vi påvirker andre til å fortsette med. Så økonomisk verdiskaping i kulturnæring kan ikke være målsetning alene, fordi at det vil aldri berøre kun økonomien. Den styrke og utvikle kulturen, bygge samhold, nettverk, stolthet, styrke bosetning, skape muligheter. Kulturnæringen baseres altså på kultur, men samtidig så endrer det kulturen. Altså den verdiskapingen har flere. Dette er Sametingsrådets handlingsplaner for kulturnæringen. Jeg synes den er god. Jeg kan også gjerne ha i mente de andre former for verdiskaping ved kulturnæringene. Vi må erkjenne at det finnes en del andre effekter av kulturnæringen. Mye av de prosjektene vi gjør, som dere ser, er nettopp lagt, ikke fordi at vi la oss tett opp til Sametingets handlingsplan for å få penger til prosjektet, men fordi at vi ser at det var veien å gå. Her er noen forslag helt til slutt, basert på litt av det jeg har sagt. Når det gjelder turisme, så skulle vi gjerne hatt en Sami tourism, à la Maori tourism. Vi har nå på prosjektnivå, det er ikke holdbart, vi må ha det som det må være en etablert ordning. Så må det fange hele Sápmi, ikke sånn som det stopper med riksgrensen. Vi sier Sápmi er ikke god nok som portal av den samme grunnen. Vi mangler en felles samisk turistguide. Basert på våre egne premisser i forhold til etikk, i forhold til hva vi mener er viktig.
hvis ikke vi skriver den, så kommer garantert andre til å gjøre det. Det finnes noen gamle utgaver, vet jeg, men vi trenger å oppdatere dem. Vi må ikke bare tenke nasjonalt når vi skal sette i gang. Som nettopp jeg prøver å si litt om at sammen med nasjonale prosjekter, det være seg bedriftsrådgivning eller reiselivstiltak eller dodjetiltak, så er det lokalt det skal utøves. At de prosjektene, de kulturnæringene har en lokal effekt, det påvirker kulturen lokalt. Og det er en forutsetning for at det skal fungere, at den har en lokal forankring. Å forstå kulturnæringens forankring historisk og geografisk. For eksempel at det ikke økonomisk fokuseres på økonomi. Og vi trenger også kunnskapsoppbygging. Og selv om Sametinget kanskje ikke har det som tildeler midler direkte til forskningsprosjekt, så må dere i hvert fall bidra til at det kommer. I alle de prosjektene vi har snakket om, så ønsker vi følgeforskning både for å få innspill fra andre, men også for å få dokumentert hva vi jobber med. Takk for meg. Skal vi se. Hører dere? Ja? Jeg vil si tusen takk for veldig flott innlegg og mange ting til ettertanke i forhold til kulturnæring. Så tusen takk. Ja. Tämä väldit viittä minuuttia pottu ovdalko me povdet Kristin Albert Ellingsen ladekotai.
hva at vi alle sammen reflekterer, også i forkant av det jeg skal si, hva egentlig bærekraft? Bærekraft det samme som ikke endring, for eksempel? Det bærekraft knyttet til etikk og bevaring? Eller har bærekraft også i seg en økonomisk dimensjon? Og det jo kanskje det jeg mener veldig viktig. Dette med at man må ha lønnsomhet og at man må ha en viss verdiskapning i bunn for at noe skal være bærekraftig over tid, den diskusjonen har man vel kanskje ikke tatt fullt ut når det gjelder kulturnæringen. Men på en annen side så ser jeg ikke på kultur og det kulturnæringen tilbyr som et produkt i vanlig markedsmessig forstand, men jeg ser på det som verdiskapning. Hvis dere ser disse nyansene. I tillegg så mener jeg at kultur ikke noe man kan selge og kjøpe. Kultur en ressurs for verdiskapning. Og det litt av mitt utgangspunkt. Og det føler jeg at ble poengtert av forrige foredragsholder også. I tillegg så jo det litt vanlig høflighet at man presenterer seg. Jeg Kristen Albert Ellingsen, og jeg tilknyttet Handelshøyskolen, Universitetet i Tromsø. Den innfusjonerte delen av universitetet som tidligere var Høgskolen i Finnmark. Og faget mitt jo markedsføring. Og det markedsføring jeg jobber med, også i forhold til reiseliv kanskje spesielt, og veldig mye kulturnæring. Jeg jobber veldig mye med media, blant annet, og så har jeg jobbet veldig mye med reiseliv. Og noen ser på kulturen da som en forutsetning eller en premiss for opplevelsene. Jeg helt enig. Kulturen en ressurs som jeg tror veldig viktig. Og i tillegg til de funksjonene som man var innom på siste foreland, om at kulturen gir oss en identitet til sine med selvfølelsen vår og disse tingene, så tror jeg kulturen en ressurs. Så hvis vi bruker den på riktig måte, også kan være grunnlag for markedsføringen, merkevarebygging av regionen, og også for en positiv verdiskapning i ulike opplevelsesnæringer, som kulturen og reiselivet for eksempel Så nå når jeg skal snakke om disse markedsbetraktningene for kulturnæringen, så på mange måter premissene lagt. Jeg tror at en markedsforståelse, eller riktig markedsføring, innenfor disse rammene som man definerer med utgangspunkt i bærekraftig begrepet, det bærekraftige begrepet, det tror jeg forutsetning for lønnsomhet. Og så vet vi fra andre næringer at blir lønnsomheten borte, så har også langsiktigheten lett for å bli borte. Rett og slett for at man i mye større grad avhengig av det offentliges mer eller mindre for godt befinnende. Den eneste måten å ha en forutsetning for utvikling av kulturnæringen at man synliggjør en verdiskapning i forhold til en målgruppe, en kundegruppe eller innbyggerne, eller hva man definerer dette som. Det betyr ikke at jeg imot at det offentlige skal gå inn og støtte kulturnæringen, for kulturnæringen må støttes antagelig, noen må støttes mer eller mindre kontinuerlig, og noen må støttes i en overgangsfase til man kommer opp og går. Det har vi sett at det veldig viktig. Men dette med lønnsomhet over tid tror jeg veldig, veldig viktig, og noe som vi må prate om i mye, mye større grad enn vi kanskje har gjort. Dere må bare arrestere meg hvis dere føler at det helt på ville veier. Dette har jeg tenkt på veldig mye, og jeg har jo også jobbet en del i kulturnæringen. Og jeg tror ikke vi skal være redd for dette med lønnsomhetskravet som vi bør stille til oss selv og til hverandre. Hvis man blir bedt om å snakke litt om de utfordringene som knyttet til markedsføring av kulturnæringen, og hvis man ser på dette med utgangspunkt i markedsføringsbegrepet, så jo kanskje markedsføringsbegrepet et av de vanskeligste begrepene å prate om, for at alle kan markedsføring, ikke sant? Og så møter man etterspørselsmessig motstand. Og så sier man,
problemet med markedsføring. Vi for dårlige på markedsføring. Jeg tror jo at markedsføring kan være hovedproblemet i veldig, veldig mange sammenhenger, men det blir litt uryddig diskusjon hvis ikke vi enige om hva egentlig markedsføring. Og når jeg snakker om markedsføring, så snakker jeg rett og slett om å sette målgruppa i sentrum. Forstå målgruppa vår. Forstå de kundene, de som skal betale, eller de som skal realisere de verdiene som produsert i kulturnæringsbedriftene våre. Og markedsføring vil rett og slett si at vi har et fokus utenfor egen bedrift. Vi har fokus på omgivelsene våre. Det markedsføring. Dette med at markedsføring reklame, eller at markedsføring salg, eller at markedsføring logistikk og distribusjon, og en del sånne ting. Markedsføring det også, men det bare enkle aktiviteter. Markedsføring dreier seg rett og slett om å åpne kulturbedrifter våre ut mot omgivelsene. Og hvis man åpner bedrifter våre ut mot omgivelsene, så må man også ta hensyn til identiteten vår. Vi må ta hensyn til lokale forhold, og vi må ta hensyn til disse bærekraftige dimensjonene som så viktige for at kulturen ikke skal bli helt bortradert. Som jeg sa innledningsvis, kulturen først og fremst en ressurs hvis vi tenker kulturnæringssammenheng. Og hvis vi jeg skal komme tilbake til dette etter hvert, men dette med markedsføring dreier seg rett og slett om at vi forstår bedrifter ut fra kundens ståsted. Og vi skal ikke gjøre det så veldig vanskelig dette, fordi at vi jo alle sammen kunder flere ganger per dag. Og så utfordrer jeg dere selv, hva det som gjør dere fornøyd? Det reklamekampanje? Det salgsarbeid? Det prissetting? Det distribusjonsløsning? Nei, det som gjør dere fornøyd, det at dere føler at dere blir tatt på alvor av de som møter dere, og de ulike representantene fra de ulike bedrifter. Og det det som markedsføring. Verdien skapes også i kulturnæringen. Verdien skapes i møte mellom folk. Og det ut av de enkle tingene som jeg tror på. Og derfor så kan du ikke utvikle markedsføringen. Du kan ikke effektivisere markedsføringen hvis du ikke gjør noe med hodet på de som jobber i bedriften deres, eller i de næringen som dere en del av. Og hva dere skal gjøre med dette hodet? Jo, dere skal få et eksternt fokus. Dere skal se utenfor egen bedrift. Og jeg kjenner veldig mange reiselivsbedrifter, opplevelsesbedrifter og kulturbedrifter som tror at de forvalter en hellig arv. Det gjør de. Det må jeg bare si. Men de forvalter den kun ut fra eget ståsted, ut fra eget hode, ut fra eget perspektiv. Og da driver de bevaring, og de gjør en veldig god jobb. Men de utnytter ikke det markedspotensialet som ligger der. De greier ikke å realisere de verdiene som de ressursene som de disponerer. Det potensialet som disse ressursene har på en veldig god måte. Du kan ikke drive markedsføring. Du kan ikke øke lønnsomheten i kulturnæringsindustrien hvis du ikke kjenner hvem kunden din er. Det helt umulig. Du må kjenne kunden din, og det det som markedsføring. Enkelt og greit. Vi behøver ikke å gjøre det mer komplisert. Hvorfor det viktig dette med tilfredshet? Jeg skal komme litt tilbake til dette etter hvert. Men tenk på dere selv. Når dere handler på vegne av bedriften, eller når dere handler på vegne av dere selv. Hva det som gjør? Hva det gjør med dere når dere går ut av en butikk? Eller når dere går ut av et museum? Eller når dere går ut fra et opplevelsessenter med et smil mot munnen deres? Hva det som skjer da med hodet deres? Jo, dere får et eller annet lojalitetsforhold til disse. Dere har behov, dere vil gjerne gi noe igjen. Hvordan gir dere noe igjen? Jo, dere gir noe igjen ved å komme tilbake så fort dere har en unnskyldning neste gang. Eller dere gir noe igjen ved å spre det gode budskap på sosiale medier, Facebook. Eller dere gir noe igjen ved dere kommer hjem til familien og så sier at jeg var der og der.
til neste år så skal jeg ta dere med dit. Dette museet må dere se, eller dette teatret må dere se, eller dette opplevelsessenteret må dere besøke. Så ikke gjør markedsføring til noe mer komplisert enn som så. Markedsføring ikke først og fremst et instrumentelt begrep som består av masse aktiviteter. Det er vel konsulentene som vil at dere skal tro på det. Unnskyld. Og det er jo for jeg så jo ikke hvem hadde til stede. Ja, men dem er veldig viktig. Men poenget er at vi må ikke gjøre det vanskeligere enn det. Tenk på dere selv. Verdiene skapes i møte mellom folk. Og det som gjør om dere smiler eller ikke, det som gjør om dere er fornøyd eller ikke, det er om folk er fornøyd. Er man tilfreds, så har man lyst til å gi noe igjen. Og det gjør man gjennom fremtidig adferd. Jeg skal konkretisere dette etter hvert. Bare siden jeg skal snakke med veldig mange av dere er knyttet til kulturnæringen og en del sånne ting, så det er markedsbegrepet, selv om markedsføring som funksjon, som oppgave har endret seg veldig over tid, så er det antagelig like gammel som menneskeheten i seg selv. Litt sånn humoristisk sett så har jeg hørt rykter om at det er et yrke som påstår at de er verdens eldste, og som ikke er markedsføringsyrke. Det vil jeg tilbakevise. Markedsføringsyrke er det eldste yrket vi har. Rett og slett fordi at når to personer må forholde seg til hverandre, eller når en person skal ta en beslutning, så har han bestandig to alternativ. Ikke det så? Hvis man ikke har to alternativ, så behøver man ikke å ta beslutning. Skal jeg dra til Kautokeino, eller skal jeg dra dit? Hvilken beslutning, eller hvilket alternativ er det som blir valgt? Og det alternativet som er valgt, det er det mest attraktive alternativet, rent subjektivt sett. Jeg sier ikke at det er det riktige alternativet som blir valgt. For hva som er riktig objektivt sett, det kan selvfølgelig variere. Det som er riktig for mange er ikke sikkert at det er riktig for meg, og så videre, og så videre. Det ser du bare hvordan vi går kledd i dag. Demografisk så er vi forholdsvis lik, men vi har valgt ulike kleskoder i dag, ikke sant? Så hva som er riktig objektivt sett, det er ikke så interessant, for det tror jeg ikke på. Verden er subjektiv, og det er denne subjektive opplevelsesverden dere er nødt til å tilpasse dere. Og for å tilpasse dere denne, så må jo dere kjenne den dere samhandler med. Jo mer kunnskap dere har om kunden deres, jo bedre forutsetninger har dere til å tilpasse dere, eller gjøre vedkommende fornøyd. Kjenn dere historier, kjenn dere bakgrunn, og kjenn dere familien deres, kjenn dere tidligere kjøp, kjenn dere tidligere adferd. Ja, så passer jo dette som hånd i hanske, så har jo dere forutsetninger for å tilpasse dere. Så når vi snakker kulturnæring, og når vi snakker markedsføring, og når vi snakker verdiskapning, kunnskap om kunden deres, og de dere skal forholde dere til, er suksessfaktor nummer 1. Tenk på de kompisene og venninnene dere har vært på tur med, ferie etter ferie etter ferie. Hvorfor fungerer disse personene så godt som reisefølge? Jo, for dere har gjort det tidligere. Dere kjenner dem. Dere kan tilpasse dem. Dere vet hva smak de har. Dere vet hva restauranter dere skal oppsøke. Og dere vet hva felles interesser dere har. Og det er på mange måter denne tilnærmingen vi også kan bruke i et sånn kunde-ansatte-forhold. Her har vi et av disse markedene i Skibotn. Vi har jo et marked i Alta og Possekopp-markedet, og vi har markedet over hele Finnmark, over hele Nordkalotten, som på mange måter viser at markedstankegangen er ikke ny. Men grunnen til at jeg bruker litt tid på det markedsbegrepet, det er jo at markedsbegrepet er jo også brukt som en sånn der politisk metafor, der markedet er blitt et sånt der samlepost for dette med kommersialisering og alle disse negative tingene. Markedet er ikke farlig. Markedet er der ute, og markedet er ikke noe annet enn de som skal realisere den verdiskapningen som dere representerer som kulturbedrifter. Så er det dere som må legge disse etiske, samfunnsmessige og kulturelle rammene. Det er deres ansvar som tilbydere. Men markedet i seg selv er ikke farlig. For de bare er der og bidrar til at
den verdiskapningen som dere har, at dere får realisert det. Men dere må ikke la markedet styre alt dere gjør. Dere må ikke styre alt dere gjør, men dere må forstå og samhandle med det. Men det er jo dere som er fagpersoner, det er jo dere som er forvaltere av den kulturelle arven, eller den kulturen som er ressurser og grunnlaget for de opplevelsene dere produserer og leverer. Hvis vi ser på markedsføring, så liker jeg å presentere markedsføringsfaget med utgangspunkt i 3 oppgaver man må beherske. Dette er 3 oppgaver som jeg med vilje tok og synliggjorde og tok utgangspunkt i. Fordi at når dere skal søke Innovasjon Norge, kommunen, fylkeskommunen eller andre plasser om tilskudd, så forventer de ofte en markedsplan i bunn. Og en markedsplan er ikke noe farlig, det er rett og slett bare en plan for hvordan dere skal bruke ressursene fremover. Og derfor så tok jeg utgangspunkt i 3 oppgaver som enhver markedsplan må gi svar på. Og det er også disse 3 oppgavene som på mange måter vi som markedsførere jobber med mer eller mindre kontinuerlig. Og legg merke til at oppgave nummer 1, dette er ikke salg og reklame og annonsering eller hjemmeside. Markedsføringsoppgave nummer 1, det er å skaffe seg kunnskap. Og det har jeg snakket om allerede. Har konkurrenten eller har andre mer kunnskap enn dere, så har dere et sabla problem. Det kan ikke kompenseres gjennom offentlige tilskudd. Det kan ikke kompenseres gjennom rike onkler. Eller det kan ikke kompenseres gjennom emisjoner, eller at det kommer inn nye eiere med nye penger. Har konkurrenten, eller har de andre mer kunnskap enn dere, så har dere et problem. Kunnskap er den aller viktigste innsatsfaktoren når det gjelder kulturnæring. Kunnskap om kulturen, lokal identitet og på mange måter det vi tilbyr. Men også kunnskap om de man tilbyr det til er utrolig viktig. Etter at man har skaffet oss denne kunnskapen, nå kjenner vi ressursgrunnlaget, vi kjenner den lokale historien, vi kjenner på mange måter utgangspunktet bedriften vår, så må vi og så kjenner vi konkurrenten vår, vi kjenner kunden. Og da må vi på bakgrunn av dette, som på mange måter oppgave 1, det er på mange måter beslutningsgrunnlaget vårt. Det er utgangspunktet vårt. Så har vi 2 beslutninger til som går på markedsaktivitet. Og nå er dere sikkert vant med å se markedsføring er de aktivitetene. Alt dette kan summeres til 2 hovedoppgaver. Og det er det dreier seg i det praktiske daglige arbeidet der ute. For det første så må vi tilby kundene våre, eller de vi ønsker å betjene, hvis det er innbyggere. Hvis vi snakker om en kommune, så vil jo det være innbyggere. Er det skole, så er det studenter. Men for det første så må vi gi dem et godt tilbud. Det er nummer 1. Og her er kvalitet viktig, og jeg skal snakke litt om kvalitet og dette markedstilbudet etter hvert. Men hva er et godt tilbud? Jo, det er jo selve opplevelsen, det er jo selve produktet. Det er jo selve tilretteleggingen på bakgrunn av den kulturen som vi forvalter i vårt område, som er definert som en ressurs, og ikke som et produkt i utgangspunktet. Først må vi utvikle et skikkelig markedstilbud, og deretter så må vi utvikle effektiv kommunikasjon. Eller påvirkning, som jeg bruker å si. Kommunikasjon er et litt ekkelt begrep, synes jeg. Rett og slett fordi at når vi tenker på kommunikasjon, så tenker dere ofte på salg, gjør dere det? Annonser, internett, hjemmesider og den type ting. Når vi snakker om kommunikasjon, så har vi veldig lett for i hodet, altså vi styrt mot enkelaktiviteter. Men jeg synes det er mye enklere å snakke om påvirkning, for det er jo resultatet av alle disse enkeltaktivitetene. Og påvirkning, det driver vi med hele tiden. Og det som er vitsen, det er jo at de forholdene rundt kulturbedriften deres, kommunen, kundene deres, leverandører, at de forstår det samme som dere. Og det er jo der dere må ha fokus, ikke på
disse reklameaktivitetene og disse tingene som føles litt komplisert og litt sammensatt. Jeg skal snakke litt om dette med påvirkning etterpå, og ufarliggjøre dette, for dette er antagelig et av de aller viktigste elementene i markedsarbeidet vårt. Og påvirkning er mye mer enn det vi tradisjonelt tenker på når det gjelder påvirkning og kommunikasjon. Så markedsføring består derfor av 3 hovedoppgaver, eller rett og slett bare 2 forhold. Først forstå, og så utvikle tiltak. Først innhente kunnskap. Nei, det blir feil. Først innhente kunnskap, og så utvikle tiltak. Enkelt og greit. Og disse tiltakene kan vi dele i 2. Gi et godt tilbud, og kommunisere dette mer effektivt enn de andre. Hvis vi begynner på dette med kunnskap først, så er jo kunden den viktigste premissen, eller de besøkende. Er det, dere som driver kulturnæring, er det unaturlig å snakke om kunde da? Kan vi snakke om et kunde til et teater eller et museum? Eller? Når jeg snakker med disse kulturfolket, så i tillegg til at det er veldig mye dyktige folk, men så bruker de i veldig liten grad kundebegrepet. Og det lurer litt hvorfor. Er det fordi at det er bærende av noen verdier som dere ikke identifiserer dere med? Folk tenker umiddelbart om det. Hvis vi tenker på Arran i Tysfjord, hvis vi tenker på Kautokeino kommune, hvis vi tenker på Sameting, hvis vi tenker på en skole, hvis vi tenker på andre kulturarrangement, har de kunder eller har de ikke kunder? Er dere fortrolige med kundebegrepet? Hva er egentlig en kunde for noe? For et museum. En i gangen bruker jeg å si når det blir så enorm respons på det jeg sier. Nei, men jeg skjønner det godt, fordi at det ligger noen klare føringer i forhold til kundebegrepet, for da tenker man kommers. Og når man tenker kommers, og når man tenker kunde, så tenker man at man skal tjene mest mulig penger på kortest mulig tid. Og det er ikke bærekraftighet når vi snakker om kulturnæring. Så dermed så distanserer man seg litt fra den tankegangen, veldig ofte. Så det er jeg helt enig med dere i. Men en kunde i mitt hode, sånn som jeg bruker det her, så er en kunde den eksterne aktøren som skal realisere den verdiskapningen som dere har lagt til rette for. Et kulturtilbud er ikke noe annet enn kulturopplevelsesmuligheter. Så når kunden kommer til dere og så betaler billett, så utnytter han den muligheten som dere har lagt til rette på. Gjennom å bearbeide kulturen og de forutsetningene dere har, ikke sant? Og så kjøper kunden en billett, og så blir disse mulighetene realisert. Så jeg bruker kundebegrepet, og bruk gjerne i deres eget haug besøkende eller gjest, eller hva dere ønsker. Og når det gjelder kunden, så er det veldig viktig å finne ut hvem er kunden, og det å tenke målgruppe er sentralt. Husk nå på at kunden er som alle andre mennesker, så det står der. De er forskjellige. Og hvis vi snakker om et museum, eller hvis vi snakker om å tilby samiske opplevelser i forhold til reiselivsnæringen, som er en næring som ligger mitt hjerte veldig nært, så vil dere fort oppleve at en turist er ikke en turist. En familie er ikke en familie. En pensjonist er ikke en pensjonist. Vi må snevre målgruppebegrepet enda mer inn. Og så bør vi helst komme ned på individnivå. Bestemor mi er en pensjonist. Hun er minstepensjonist. Mye over 90 år. Og så kommer det noen pensjonister til Oslo i mai, og så skal ha en konsert. Har dere fått med dere det? Stor konsert i Oslo. Rolling Stones, ja. De er jo også pensjonister per definisjon, hvis vi definerer pensjonist ut fra alder og kommer ned i livsløpet, ikke sant? Men er det noen av dere som ikke ser at disse pensjonister
Rolling Stones på den ene siden, altså min bestemor som minstepensjonist, at de har samme forbruksmønstre og etterspør de samme varene. De gjør jo ikke det. De vidt forskjellige. Og det dette jeg ønsker også at dere skal se, og det dette som jeg ønsker at dere skal være klar over når dere i det daglige arbeidet, når dere jobber med internasjonale turoperatører, når dere jobber kanskje med lokale kurs- og konferansemarkeder og en del sånne ting. Det eneste de har felles, det at de kunden deres. Utover det så har de veldig, veldig lite til felles. Interesser selvfølgelig, motiv, behov og ønsker siden de å besøke deres bedrift. Men utover det så de veldig, veldig forskjellige. Så det gjelder rett og slett å komme bak disse spørsmålstegn og finne de ut, knytte de nærmere dere. Få informasjon om dem, få tak i historien deres, få tak i bakgrunnen deres, få tak i interessene deres. Da vil dere lykkes. Og ikke gjør dette så vanskelig. Ikke tenk de store markedsundersøkelsene som koster flere 100 000. Informasjon og kunnskapsutviklingen skjer i møte med folk også her. Lag skikkelige kundekartotek. Utvikle rapporteringssystem i forhold til den informasjonen og de tingene dere plukker opp i dette kundemøtet. Om dere tror det eller ikke, så i gamle dager så gikk jeg til frisøren veldig ofte. Når jeg bodde i Oslo i 14 år, så var det en jente fra Nordland, Helgeland, som jeg gikk til. Det var ikke Nikita-grunnleggeren, bare så det klinkende klart. Og så kom jeg en gang til hun skulle opp til Valdres og ha et foredrag, og så var hun litt lang i nakken da, følte jeg selv. Og så hadde hun ikke tid. Og det aksepterte jeg. Litt motvillig. At hun ikke stod klar og ventet på meg når jeg kom. Men det som skjedde da, det var at jeg gikk til en annen frisør. Veldig hyggelig og grei. Og jeg følte jeg fikk kjempegod behandling, og hun spurte og grov hele tiden. Hvor skulle jeg gjøre i Valdres? Akkurat så hun hadde noe med det. Om jeg var ofte i Valdres? Ja, jeg sa det. Og hvor lenge jeg hadde bodd i Oslo, og hun hørte at jeg var ikke fra Oslo. Og, altså, det ble en lovial og hyggelig samtale. Det ble en uformell samtale. Det går jo an å ha uformelle, hyggelige samtaler, selv om rollen kunde, leverandør, ikke sant? Og så tenkte jeg at hit vil jeg tilbake. Så jeg gikk jo i speilet hver dag og ventet til at håret skulle gro så fort som mulig tilbake til Ullas frisør, som den heter, den frisørsalongen. Og så kom jeg tilbake til Ullas frisør ganske kjapt. Og så, det første hun spurte om, hei Kristen Albert, sa hun. Eller jeg ringte jo og bestilte time, så hun visste at det var skulle komme, det må jeg si. Så ringte hun og bestilte time, og så sa hun, hei Kristen Albert, hvordan var det i Valdres? Og da ble jo jeg kjempesmigret. For jeg vet jo at hun hadde kø. Jeg vet at hun hadde masse gjester. Eller det heter jo ikke gjester når man klipper det. Hva heter det? Kunder, kan ikke vi si det? Jeg hadde masse kunder. Og så var hun rimelig hyggelig og imøtekommende og grei. Kan ikke vi si det sånn? Ulla var det. Så jeg ble kjempesmigret over at hun husket meg. Og jeg fortalte henne, og jeg var jo fascinert over at hun i det hele tatt brydde seg. Så du fikk en sånn der følelse av at du var viktig. Og så hoppet vi over masse måneder og i lang tid, for vi ble veldig gode venner, så jeg begynte å vanke hos Ulla også privat. Og så spurte jeg da, det får dere ikke vite noe om, og så spurte jeg da, Ulla, hvorfor husker du meg etter andre gangen? Hvorfor konfronterte du meg med Valdres etter andre gangen? Så sa hun, dette bør du som markedsfører vite, Kristen Albert, sa. Jeg jobbet i jobben min. Når jeg var ferdig, og når jeg gikk ut og hadde betalt, så gikk hun inn og hadde et eget kartotek. Og der stod det telefonnummer, hvem jeg var selvfølgelig, så hun kunne identifisere meg når jeg ringte. Og så, der stod det en svær post om hva vi hadde pratet om. Og det, enkelt og greit, dette kostet jo ikke penger. Dette kostet ikke millioner. Hva dette kostet? Og det forutsetningen bevissthet i forhold til hva som fungerer i møte mellom folk.
Og det er hit vi må komme. De små kulturbedriftene har ikke de store ressursene, har ikke de store budsjettene. Men har man de ansatte med de riktige holdningene, som greier å pikke opp disse tingene, som greier å fange opp disse tingene, og bruke det i den daglige dialogen med kunden, så dannes det lojalitetsbånd. Lojalitetsbånd som er så sterkt at man ser ikke på prisen. Man øker lønnsomheten per besøk, og man øker lønnsomheten per opplevelse. Og det er dette, når jeg snakker om kunnskap, når jeg snakker om kundekunnskap, så snakker jeg rett og slett om disse enkle møtene. For det finnes overalt. Selskapsinformasjon om konkurrenten deres, det finner dere på purehelp.no og en masse andre nettsteder. Det er bare tastetitt unna. Men den individuelle kunnskapen som er veldig viktig i møte med den enkelte kunde, den blir produsert i møte mellom de ansatte og kunden deres. Og det fordrer bevissthet. Og det er ofte her man skiller Clinton fra veten om dere har lyst. Informasjon er allerede tilgjengelig. Det er bare for dere å systematisere den, og plukke den ned og registrere den, og bruke den aktivt i deres markedsarbeid. Så har vi et kundetilpasset tilbud. Første analyse, det har vi gjort ferdig nå. Jeg snakket litt om, økt bevisstheten litt om. Og så er det produktet. Og når jeg snakker om et kulturprodukt, en opplevelse, så snakker jeg ikke bare om de fysiske installasjonene som ofte vi er avhengig av for å kunne gi en opplevelse. Men da snakker jeg om alt som vi tilbyr kunden, og som kunden vektlegger verdi. Eller som kunden ser nytten i. Og her er tilbake hvor viktig dette møtet mellom deres ansatte og dere og kunden er. Hva er det som gjør at dere smiler når dere går ut fra en restaurant eller en butikk eller et hotell? Det er jo ikke først og fremst rommene, hvis vi bor på et hotell. Det er ikke først og fremst at dere fikk soloen deres eller Cola Lighten deres, for det har alle. Medverdien skapes i møte med folk. Så tenk på det. Hvordan er bookingsystemene deres? Hvordan er bestillingssystemene? Har dere internett der kunden kan spørre dere, legge igjen beskjed? Så må denne kontakten være tosidig. Dette er beskjeder dere må fange opp, og dere er nødt til å respondere på. Det er en del av produktet deres. Det er en del av de tingene som jeg setter pris på, og som gir dere tillit, og som gjør at jeg kan handle blindt i forhold til dere. Altså, hvis det er trygg, og hvis jeg er lojal i forhold til dere, så går det ikke rundt og så setter de ulike tilbudene opp mot hverandre og krangler på pris. Jeg gir det dere skal ha. Så jeg blir mindre prisfølsom hvis jeg har et godt bilde av dere, et godt inntrykk ut av dere. Tenk bare på restaurantbransjen, restaurantverden. Dyre restauranter der man ikke engang blir mett, betaler man ofte 1500-1800 kroner for. Hvis noen betaler for meg, så gjør vi ofte det, ikke sant? Du går jo ikke dit for du er mett. Nei, du går der for opplevelsen, konseptet, omgivelsene, altså opplevelsesrommet, og møtet mellom dyktige fagfolk. Og så er det følelsen av at du er med på noe spesielt. Så jeg har bare lyst til å si til dere, når vi snakker om produkter, når vi snakker om kulturprodukter, hvis dere skal kvalitetssikre det, så må dere se på all kontakt. Fra booking, fra første kontakt, fra når jeg kommer og søker på hva jeg finner ut hva jeg skal gjøre i regionen, og jeg er i første gangs kontakt med dere. Der starter min opplevelse med dere og det dere har å tilby. Og det er utrolig viktig. Dette med leveringsdyktighet. Hvis dere sier at dere skal komme tilbake i morgen, så må dere komme tilbake i morgen. Og hvis dere ikke gjør det, så må ikke dere lure på hvorfor kunden blir borte. For dere har jo så fine utstillinger, og alt andre er jo så veldig bra. Men kunden kom ikke. Er det fordi at ikke kunden skjønner sitt eget beste? Nei. For dere skjønner ikke at opplevelsen av dere, vurderingen av dere, de startet allerede når dere tok telefonen, og de rettet en henvendelse i forhold til dere.
Så produktet det inneholder alle fasene fra forberedelse til gjennomføring og til bruk. Og dermed så det kunden som definerer om dere gode eller dårlige. Og der ikke alle kulturfolk som like enige med meg. Hvis kunden sier at dere dårlige, så dere dårlige. I alle fall et sånt kundeaspekt. Og hvorfor det kundeperspektivet så viktig når det gjelder kvaliteten på kulturen, kulturopplevelse? De har jo ikke den peilingen som dere har. Nei da, de har ikke det. De har ikke forutsetninger for å forstå det dere forstår. Men grunnen til at kundeaspektet så viktig, det fordi at det det som skjer etter at de har opplevd dere, som viktig for fremtidig lønnsomhet, om jeg vil komme igjen, og lojalitet og den type ting. Hvis kunden føler at dette ikke var bra, så vil de antagelig ikke komme igjen, og de vil spre negativ informasjon. Sørg for at det aldri går ut. Det bør i alle fall være målet. Sørg for at det aldri noen som forlater dere, utenom at de smiler eller fornøyd. Og så kan dere si at ja, men det jo litt vanskelig når det gjelder reiseliv, fordi at man har jo ferie bare en gang i året. Vi skal ikke bare feriere i Finnmarka, og vi skal ikke bare konsumere eller etterspørre kulturopplevelser fra Finnmarka. Nei, det sant. Men poenget er at tilfredshet vil generere andre besøkende som utrolig viktig. Så dette med kundetilfredshet og dette med forutsigbare kulturleveransene en forutsetning for å lykkes. Nå ser jeg det går så fort, så nå må vi bare kjøre. Ja, hvorfor disse betraktningene så viktige? De får disse følene, gjør de ikke det? Ja, så da kan jo dere reflektere på det. Nå har jeg snakket om hvor viktig det at de fornøyd, men jeg tenker også på at hva det som skjer hvis kunden blir misfornøyd? Det mye større, det skal ofte mye større kostnader. Det genererer mye større ressursbruk. Misfornøyde kunder enn fornøyde kunder. Klagene skal behandles, klagene skal følges opp, og i tillegg så mister man kanskje et fremtidig etterspørsel. I tillegg så vet vi at god kvalitet, og når jeg snakker om god kvalitet, så snakker jeg om kvalitet sånn som kunden definerer det. Altså, god kvalitet det samme som tilfredshet. Da snakker jeg om at god kvalitet og tilfredshet, de vil øke salget over tid. Vi vil komme tilbake. Tenk på stakkars Rulla som ikke visste hva hun innga seg på noe var spesielt hyggelig og grei. Det vil generere. Det vil generere fremtidig etterspørsel. Og jeg vet jo det. Jeg flyttet jo til Finnmark i 82 første gang. Og jeg ble jo kjempeglad i Finnmark. Dere har lest Hamsun alle sammen, har dere ikke det? Bra. Dere svarer på vegne av alle de andre. Ja, veldig bra. Det er dannelseslitteratur, det må dere selv belese. Og Sult i Hamsun, den første boka som Hamsun skrev, de har en sånn innledning som veldig mange har hørt. Så denne boka er skrevet, det er ikke ordrett, men sånn cirka. Denne boka er skrevet mens jeg gikk rundt i Kristiania og sultet. En by man ikke forlot uten at det preger en. Han hadde sånn gammelnorsk. Og det er akkurat det som skjedde med meg og Finnmark. Jeg kom til Finnmark etter å ha jobbet på Nidar Bergenes sjokoladefabrikk i et år, og så ville jeg lengst mulig bort fra Oslo. Så da flyttet jeg til Finnmark. Jeg hadde ikke peiling på hva jeg skulle. Men det som skjedde med Finnmark, det var at med en gang så fant jeg et eller annet som preget meg, for å si det sånn. Og det var jo det som var foranledningen for at man bor der man bor nå. Og alle disse vennene mine, jeg har jo venner selv om jeg flyttet. Jeg flyttet til Finnmark, jeg flyttet ikke fra Oslo, og det er noen nyanser som er veldig viktige. Så jeg hadde jo folk som kom og besøkte meg. Og det som er interessant, tenk på det dere også, når dere får besøk. Hvilket historie er det som blir formidlet videre? Det er de enkle historiene, og det de har felles, det er møte med folk. Vi var på Jules med noen kompiser fra Markedshøgskolen. Jules ble omtalt på en positiv måte, men hva var det som man ofte blir spurt om? Husker du den?
Jo, det var møte med en same som stod og ventet på oss oppe i den bratte bakken når vi kom opp. Og denne fyren, vet du hva han lurte på? Ja, for det første så pratet han noen til oss. Det var jo ikke de østlendingene vant med. At folk tok kontakt og pratet. Så altså, i omgangsformen, det har en verdi i seg selv. Og dette må dere være stolt av, og dette må dere være bevisst av. Det kan godt hende at den viktigste opplevelsen etter man har vært i Kautokeino en uke, det kan godt hende at den er hentet fra samvirkelaget, Coop-en her. Så når man snakker om kultur og kulturnæring, det er derfor at jeg er så opptatt av ikke gjør kultur så snevert at det på dødelig skal pakkes inn og standardiseres, altså prissettes. Kultur er en ressurs som grunnlag for opplevelser, som vil bidra til å generere lønnsomhet og omsetning i de ulike bedriftene. Og det er litt viktig å være klar over, ellers så gjør dere på mange måter dette med kultur. Dere tar bort noe av det potensialet som ligger i kulturen som fenomen. Det vil øke salg over tid. De gode historiene knyttet til møter mellom mennesker vil øke salg over tid. I tillegg når vi har hatt en god ferie i Kautokeino eller Karasjok eller Sápmi, det blir kanskje litt mye Kautokeino-eksempler, men det gjelder jo alle disse regionene, ikke sant? Når man først har hatt en god ferie her, så kommer man tilbake. Hvorfor det? Jo, for man vil vise de andre hvor bra det er. Da jeg kom opp igjen, det første jeg gjorde, det var å kjøpe hytte i Masi. Hvorfor? Jo, det var jo fordi at jeg visste jo jeg fikk masse besøk. Jeg må jo ha en arena. Og også for min del. Jeg vil jo gjerne at folk skulle forstå hvorfor jeg flyttet hit. Det var akkurat sånn når man kjøper seg en ny bil. Man vil jo gjerne ha tilbakemelding på at det var en bra bil. Har dere noen gang opplevd en bileier som nettopp har kjøpt seg en ny bil, som går og prater drit om bilen sin? Nei, det gjør ikke jeg heller. Så veldig mye av forbruket vårt og adferden vår er jo preget av at vi ønsker å rettferdiggjøre de handlingene og de beslutningene vi har tatt. Og det er jo veldig viktig. Gud vil i positiv omtale, og hvordan skjer denne omtalen? Jo, denne omtalen den skjer jo selvfølgelig i det vi før kalte for vareprat. Men hvordan skjer varepraten nå på Facebook? Media. Tenk bare på presseturer, hvor viktig dette er. Tenk på Joanna Lumley i BBC. Når hun var her i Nora for 5 år siden og jaktet på nordlyset. Fikk dere med dere den episoden? Husker dere det? Hva har det skjedd? Jo, det har skjedd noe med hele Finnmarka. I alle fall den Finnmarka som er nært Alta, og det er jo Kautokeino, ikke sant? Over 30 cruisebåter, vintercruisebåter, var i Alta i år. Det er mye søren som kunne tenke seg til at vi kunne få folk til å komme og se på Mørtna på den minst gjestfrie tida her oppe under polarhimmelen. Men vi har jo fått det til. Man må bare gripe disse mulighetene, og disse mulighetene var en direkte konsekvens av vareprat. Nå er jo denne journalisten har jo mer impact og mer troverdighet enn meg, og kanskje dere som enkeltpersoner. Men det er sånn informasjon sprer seg, og det er en veldig positiv form for informasjonsspredning. Og når vi har disse ambassadørene som går rundt og skryter av hvor fantastisk det er her i Finnmark, så ser dere selv at vi sparer også masse penger på tradisjonell markedskommunikasjon. Vi sparer også masse penger på tradisjonell distribusjon. Så det er rett og slett kostnadsbesparende. I tillegg så er effekten mye større, for den er mer troverdig. Jeg skal avslutte med det. I tillegg så blir vi mindre påvirkelige. Så dermed så kan vi også presse prisen høyt, og det er veldig viktig i Norge, der vi har et kostnadsnivå som er mye høyere enn de landene det er naturlig å konkurrere med, og som vi ofte blir vurdert opp mot. Også en tett dialog med kunden vil også være grunnlaget for gode produktideer og utvikling av nye kulturopplevelser. Jeg tenker på Sorosjeva og Alta Friluftspark, dere kjenner den? Det var jo et direkte resultat av Northcapes Hotels, som hadde behov for at kunden skulle gjøre noe når de kom til Alta, og ikke bare bo på hotell. Og så innledet de et samarbeid med Wisløff-gutta, og alle sammen kjenner resultatet med ishotellet, nordlyset, turister på Alta-elva på sommeren, og så videre, og så videre.
Tett dialog med kunden vil gi utgangspunkt for produktforbedring og produktutvikling. Og så har vi dette med kommunikasjon. Nå har vi snakket om hvor viktig det er å forstå kunden. Vi har snakket om å utvikle et godt markedstilbud. Det viktigste kriteriet er tilfredshet, kundetilfredshet. Og da kommer dette med effektiv kommunikasjon. Og det har jeg også lyst til å... Det er klokka 11 skal slutte. Ja. Det har jeg også lyst til å se på som en prosess, og ikke gjøre som instrumentelt, skulle jeg til å si. Når vi snakker om kommunikasjon vanligvis, så snakker vi om det vi kaller for kjøpte medier. Eller de kjøpte plattformen. Og de kjøpte plattformen, de er veldig, veldig, veldig dyr. Vet dere hvor... Ja, det vet ikke jeg engang. Men er det noen av dere som kan si hva er 4 fargers... Det er alle farger. Helsida i Dagbladet koster. Og side... Ja. Rundt... Nei. Mye mer. Ja. Koster det 60 000? Dagens Næringsliv, 4 farger. Ja, det kan godt hende jeg tar litt forbehold her, men for 4-5 år siden så kostet jeg 4 farger i Dagbladet på side 5 og side 9. Det er jo det som er de faste annonsesidene, selv om de sprer annonsene ut. Men det er sånn der høyreside, så de regner med at det er der man ser først. I alle fall de som er høyrevridd. Det kostet 240 000 da. Men du har jo helt rett, fordi at veldig masse av disse kampanjene er veldig rabattert. Men det er det som er veiledende pris. Så dette er snakk om helt enorme ressurser. Helt enorme ressurser. Og så kan man spørre om, når dere ser en annonse, noen blar forbi, eller noen tar tak i kontaktinformasjon, for jeg tenkte at dette er interessant, jeg skal ringe og spørre dem. Jeg skal få mer informasjon. Sånn som kontaktinformasjon, så er disse tiltakene viktige, men de har veldig lav troverdighet. Er det noen av dere som for eksempel tror på at skjelett er det beste man kan get? Nei, det er ikke det heller. Det skal jeg garantere dere. Men de har fått oss til å tro det, og de har bygd en merkevare. De har bygd noen forestillinger rundt dette, som gjør at skjelett har 95% av våtbarberingsmarkedet i Norge. Det er jo helt utrolig. Se på alle de andre som driver med den type annonsering. Se på Solo, som er påskebrusen. Hva er påskesjokoladen? Quick Lunch. Er det for at den er best i påska, og bare i påska? Nei, irrasjonelt. Ikke sant? Man kan ikke forklare det rasjonelt. Det er bare blitt sånn, ikke sant? Og det er ofte disse kjøpte mediene som har kommunisert enkle budskap, drevet med systematisk merkevarebygging over flere tiår, og så har de skapt et sånt inntrykk. Så de kjøpte mediene er viktige, men som liten kulturarbeidsplass, som liten kulturbedrift, så vil jeg si at det begrenser hvor mye ressurser man har til den type kommunikasjon. Derfor så må vi se på egne medier, og egne medier det er websider, hjemmesider, egne Facebook-profiler. Og som kulturbedrift så er Facebook utrolig viktig. For hva er det som kjennetegner når dere har en egen Facebook-profil på kulturbedriften deres? Hva er det som kjennetegner de som går inn og liker den? Har dere tenkt på det? Det er folk som i utgangspunktet er motivert og interessert i å få motta informasjon om dere. Ellers så er vi ikke der. Og hvilken andre medier er det som er så treffsikker at når du spyr ut informasjon, så vet dere at de som sitter og leser denne informasjonen, de er interessert i det dere holder på med. De er til og med motivert for å motta den informasjonen som dere sender ut. Kun ut fra at dere ønsker å tjene mer penger. Så disse sosiale mediene og disse websidene og dette Facebook, det er undervurdert media, så mange retter opp dine Facebook-sider, men de oppdaterer dem ikke. Du hører ikke noe fra dem.
Og dette er et kjempepotensial som mange bør bli mye flinkere til å utnytte. Og så har vi det som kanskje er aller viktigst. Det er kanskje det som er aller vanskeligst da, det vi kaller for fortjente medier. Og det var det vi i gamle dager kalte for vareprat, når kundene pratet seg imellom. Men fortjente medier er rett og slett positiv omtale, som vi gjør oss fortjent til. Redaksjonelt omtale, dette med Joanna Lumley og Hunting the Light er et eksempel på det. Journalistene ble nevnt hos dere. De kommer, de skriver, og de beskriver det de mener at dere fortjener at de skriver. Har de hatt en positiv opplevelse, så får de en positiv omtale. Det samme på Facebook. Ikke den Facebook-profilen som dere sitter på som bedrift, men oss imellom. Se på hva er det som blir edda der, og hva er det som blir videreformidlet der. Det blir videreformidlet med en positiv kommentar eller en negativ kommentar. Og denne informasjonsspredningen skjer veldig fort. Derfor så synes jeg det er veldig viktig, og derfor så tror jeg at trenden fremover blir at de aller fleste hjemmesidene i større og større grad vil inneholde levende bilder og spektakulære filmer. Rett og slett fordi at det er dette som lar seg dele på Facebook. Kommersielle annonser i vanlig forstand lar seg ikke dele på samme måte. Så jeg tror at når dere tenker hjemmeside, tenk også fortjente medier. Tenk på å formidle et budskap som lar seg dele. Og hvorfor skal vi dele det? Jo, for vi er på mange måter, gjennom vårt forbruk og gjennom de stedene vi reiser til, og gjennom de opplevelsene vi oppsøker, så forteller vi hvem vi er. Hva er det som kjennetegner en Mercedes-sjåfør kontra en nøktern Skoda-sjåfør? Ja, nå har jeg allerede karakterisert. Ikke sant? Underbevisstheten vår kommuniserer den vi ønsker å være. Altså kan dere si at dette er feil eller ikke? Nei, det er ikke feil. Så enkelt er vi i hodet, vi som forbrukere. Hvorfor tok jeg på med dette? Jeg har ikke peiling, men jeg vil jo gjerne at dere ikke husker klesdrakten min, men at dere husker det jeg sier. Ikke sant? Vi omgir oss med produkter som uttrykker den vi ønsker å være. Og akkurat det samme er det når vi konsumerer kulturopplevelser, og når vi reiser. Hva er det som kjennetegner en som for eksempel drar til Nord-Italia, Toskana hver eneste sommer, kontra en som drar på campingvogntur til Uddevalla? Ja, nå er jeg veldig sånn stereotyp i min tilnærming og karakteristikk av mennesker. Men poenget, det forteller noe om folk. Det forteller ikke om de er gode eller dårlige, men det forteller noe om hvem de er eller hvem de ønsker å være. Hvis dere skjønner hva jeg mener. Og hvis dere ser her på nede, så er det et eksempel, jeg har forsøkt å finne eksempler på disse ulike. Du har denne solreklamen som er kjøpt i media, som er veldig dyr, som er ressurskrevende, ikke bare å formidle på de ulike medieplattformene, men den er også dyr å utvikle. Og så har du disse egne medier som vi kommuniserer gjennom hjemmesiden vår, og som vi har full kontroll på. Og så har vi disse fortjente mediene, der Ove er jo helten min på mange måter. Det er jo der vi handler når vi er i påske. Han er jo en fantastisk fyr. Dere kjenner alle sammen Ove, ikke sant? Hvorfor var det ikke vanskelig å finne et bilde av Ove? Det er ikke jeg som har tatt det. Er det noen av dere som kan tenke dere hva som skjer når man søker på Google-bilder på Masi landhandler eller på Masi? Så dukker han opp med en gang. Hvorfor? Har dere ikke fått dere med dere? Han fikk en pris, ja. Hæ? Nemlig. Han ble årets landhandler. Nei, dette er fra... Nei, og det er jo et veldig godt poeng. Han gjør jo ting hele tiden. Dette var når han skulle ha økt folketallet i Kautokeino, og spesielt i Masi. Så sa han, denne skal jeg forby. Og det var jo kondomer, som dere ser. Og den første som får barn, skulle få gratis bleie og så barnemat et helt år, eller over en viss periode. Og så arrangerer han julebord for bygda si, ikke sant? Dette med lokal forankring.
Altså, du ikke lokalt forankret, så har du et problem, uansett hva du driver med. Og ikke sant, når jeg på hytta mi, og jeg kommer til... Vi kunne ha opplevd både fisketurer og jaktturer, men når jeg tar de med oss, vi bruker et kvarter på hos Ove. Det kan like godt være på samvirkelaget her. Det kan like godt være på Jules. Altså, det da praten går. Så hørte de prater jo samisk hele gjengen, sier de. Ja, selvfølgelig. Ja, det har de aldri opplevd før. Og så det den historien som går når det kommer ned. Og dette også en del av kulturen. Altså, levemåten, den lokale levemåten. Det har en verdi i seg selv, og det en ressurs. Og så lenge det skjer naturlig, så det en del av produktet og det vi tilbyr de tilreisende, eller selv de utenfra. Og så husk på at disse må ses i sammenheng. Det jo ikke snakk om sånn som jeg sier at den ene eller den andre. Men det må ses i sammenheng. Til slutt så tenkte jeg at jeg skulle komme tilbake der jeg begynte, dette med de hovedoppgavene. Og det har sagt at når dere skal drive bevisst markedsføring, og bevisst markedsføring vil si at verdiskapningen i kulturbedriften deres har kun som den viktigste premiss for alt det dere gjør, så så innleder jeg med 3 hovedoppgaver. Det ene å forstå den informasjonen, eller forstå de forholdene som påvirker deres bedrift. Noen forhold internt, en masse forhold eksternt, utenfor bedriften. Kundene, myndighetene, lokalsamfunnet, levesettet, den lokale kulturen, alle disse tingene. Vi må forstå dette. Dette beslutningsgrunnlaget vårt. Tar vi ikke hensyn til dette, så greier ikke vi å forankre virksomheten vår, uansett om vi driver landhandler, hotell, eller et museum, eller et filmselskap, for den slags skyld. Så det første informasjon. Kunnskap, kunnskap, kunnskap. Har de andre mer kunnskap enn dere, så har dere et sabla problem. Det går ikke an å vite for mye. Det går ikke an å kunne for mye. Faren min sa at de som sier at de har nok utdannelse, ikke har de dannelse, men en ting som helt sikkert at de helt ut. Og det kan være greit å ta med seg. Du kan ikke få for mye kunnskap. Og hvor finnes denne kunnskapen? Jo, den finnes i møte med den enkelte kunde, eller på disse bransjearenaene som vi nå selvfølgelig. På internett. Den finnes overalt. Så må vi sette et mål for planperioden. Det Innovasjon Norge og banken deres veldig opptatt av. Dette med avkastningskrav, dette med besøkstall, dette med ressursbruk og disse betraktningene. Så når dere gjør denne analysen, så vil dere bestandig finne ting dere antagelig vil endre på i planperioden eller under utviklingen av bedriften. Disse problemområdene tar dere å definere et mål i forhold til. Hvis problemet at dere har noen fine lokaler og et kjempekonsept, men dere har ikke noen kunder, så må jo et mål være å øke kundestrømmen, eller besøksstrømmen om dere har lyst. Og så det siste, det dette med målgruppe og virkemidlene. Og da definerte vi virkemidlene ut fra 2 forhold. Utvikle et godt tilbud. Utvikle effektiv kommunikasjon eller påvirkning. Og da ser dere at da ikke markedsføring, praktisk markedsføring, ikke et spørsmål om de store ressurser. Men det spørs om bevisstheten deres. Det spørs om holdningen deres. Og det spørs om hvordan dere oppfører dere i møte med kunden. Det det dreier seg om til syvende og sist. Penger kan aldri kompensere hvis dere gjør feil i møte med kunden. Hyggelige folk godt vertskap. Så enkelt det. Hyggelige møter grunnlag for lojalitet. Og en styrket relasjon mellom dere og kunden, med de effektene det fører til. Og så må vi selvfølgelig ha en kontrollfunksjon for å følge opp dette. Man må rapportere til banken, og vi må rapportere til eierne, og vi må rapportere til styret vårt. Og til slutt, så har jeg lyst til å bare si, helt kort, at ikke gjør dette vanskeligere enn det egentlig Verdien for kunden skapt i møte mellom dere.
Og jeg husker jeg har hørt på Tore Turi når han satt og fortalte om utbyggingen i Masi. Og jeg har hørt historier om turister som har lurt på om han hadde bruk for alt det kjøttet, for at han hadde jo så mye reinskinn. Hvor ble det kjøttet av? Da måtte jo bare Tore Turi si at dette er jo bare noe som vi låner. De får jo klærne tilbake når jeg skal slippe de på vinterbeite. Ja, den uformelle kontakten som skjer der, ikke sant? Den er ubetalelig, det kan ikke læres. Men det har med bevissthet, det har med holdning å gjøre. Og det har med hvordan man opptrer i interaksjon eller i møte med folk. Og jeg skal fortelle dere en ting. Dette er en liten hemmelighet. Det som fungerer overfor nabokjæringer når det gjelder adferd, fungerer også overfor kunder. Eller nabogubben. Høflighet, åpen, respekt. Også dette med overholde tidsfrister, det å respondere og disse tingene. Dette er jo på mange måter kjernen i all kommunikasjon og all samhandling. Det fungerer også i en sånn der business-setting. Så ikke gjør dette så veldig, veldig vanskelig. Vi må være to for å danse tango, og for å danse tango så må disse ha klare forståelse av neste trinn og hva de forventer av hverandre. Og sånn er det også i all verdiskapning. Og så har vi han Einstein som en forholdsvis smart kar, som sier at husk nå på å gjøre alt så enkelt som mulig, men ikke enklere. Og jeg tror også at dette er kjernen i veldig mye av markedsføringstenkinga. Markedsføringstenkinga er blitt så instrumentell, og er blitt gjort så vanskelig gjennom aktiviteter og rapportering og system og skjema og strukturer, at man har mistet kjernen. Kjernen er møte. Og det har dere alle forutsetninger for å lykkes. Tenk bare på levemåten deres her. Tenk på hvor spennende dere er i seg selv her oppe i Sápmi. Dere representerer noe som ikke man kan få andre plasser. Vær stolt av det. Bruk det bevisst. Og jeg føler ikke at det er prostitusjon, eller at dere på mange måter devaluerer verdien av det samiske. Men bruk det for det det er verdt. For mange er det veldig interessant. Og bare det å få møte dere har en verdi i seg selv. Og før til at når man kommer tilbake til sine respektive byer, ja, så går historien. Vet du hva jeg opplevde? Kom til en butikk, jeg skjønte ikke bære. Alle prater bare samisk. Dere er ikke oppmerksom på det, for dere prater jo samisk selv. Det er ikke noe unaturlig for dere. Men for en turist, så er det historie som fortelles videre. Ja. Er det noe mer jeg skulle si, Magne? Er det noe jeg har glemt? Jeg må bare si hjertelig takk for at jeg fikk komme da. Så hvis det er noen spørsmål, så er det ikke det. Full fart? Nei. Så da sier jeg bare hjertelig takk, og så vet jeg at mange av dere ser jeg etter hvert. Jeg ser frem til det. Takk for oppmerksomheten. Og der er mailen hvis dere har lyst til å sende meg en mail hvis det er noe dere spør eller er uenig. Eller som dere burde mente at jeg burde ta fra. Ok, hjertelig takk. Ja, tusen takk. Og jeg tror at vi alle tar med oss sånn her at praktisk markedsføring ikke trenger å gjøres så vanskelig. Tusen takk. Hjertelig takk skal du ha. Nu den väldigt kaffepotto, kvarta, doppelkaffe, orgobelle.
Joo, puhdispohtiin siisafas. Ja täällä Anne-Laila Ytsi vuoro. Säännölle tuu. Ihtuu. Joo, kullukotaat, kullupehtikoti. Joo. Joo, päivi, puri holmot, mun ammalle Anne-Laila Ytsi. Ja mun län internationella saami filma instituutta direktöra. Tämän programmassa jo internationella saami filma guottas. Ja maannodaga te mislei extraordinära generaljohkin ja me otsimme ova äikkada. Sametikki Magnus Vinengli toppe. Ja tämän oktavuodas äikkadat sametikki ja kotujen suohkan määritekki maitriutadit nama. Nohti valminnammalle internationella saami filma instituutta, eikä filma guottas. Tämä tuokastan namma riutade, mä tällä vähän lähti prosessa man siste saami filma guottas leleamas tai manimus jägit Aasahämäräis kuokte tuoha ja oftsis. Norkasle nu ahte saami taht filma guottaja tällä takar regionaala guottaja makalik paragat tannala ahte outtidi filmait maana ja nuoret aimait oppe siinä koulussa. Mutta taht saami vuotta töyske tahille takar koulu aasi. Ja takka pohti maita ei saami filma guottas oatsui nationala statusa. Ja filma instituutta lägedakar nationala daasi Aasahus. Miss lää Norka filma instituutta. Mi adju sulli 40 miljoona. Runo jahkasatsa kulttuurdepartementas outtidit Norka filmait. Saami filma instituutta. Det uske tämän instituutta naamas aipas ova Aasahus. Mutta samasta tällä prosessa mait filmakohtaja stiura ja äikkalle kuhki häikki parakan. Tässä vaan manne Aasahu voi saami filma Aasahus kuhti tuoha ja oftsis. Tällä tahte Mihali teimme hähte kalka kaunot sieltä Aasahus minanne ja outtida saami filmait saami kieli. Ja just tätä saami kielelle hui kouttas tämän parkkuusmaimi parakat. Takalikin ääne saami kielellä filmaat rahkatuvut. Ja tällä töyske mankka taafus maita ei haastaläki, että lähdät hui tjelkadakar kielapolitiikka. Kun me tiedetään, että toppelet olu saami filmatahki, ja takkopokte ei olla. Automarkkitihti ruhtaa tuoria saami filmun kohtaisissa. Missä visioona, että internationella saami filma instituutta takkaga outtidit saami filma elähusa. Mutta tässä on nanu ja professionella elähus. Mi adda saami filma parikide pistäväs parkku ja oudanan veijolasvuodit. Mi jahkitan, että saami filmas lää huistuora oudanan potentiaala. Ja mi paraga maitan alla että miskalka professionella saami filma elähus. Saami filma instituutta tahkalka Aasahi takkar oktasas saami filma politiikka
ja doarja ornega tavirihkalla stasis. Onnelle nu att misle kokte äikkada saamediggi, mille min obba äikkat ja kuitenkin nu suohkan. Mutta millä mä paragamen tänällä että kehtsä lägo veijollas aasahit internationaala saami filmainstituutta takkar tavirihkallas aasahussan. Että mislyhtsi äikkadat Suoma ja Ruosabältä. Tällä maitaka prosessa millä joulus ja missä maitai dialoga ja kullahallan tavirihkait ministerraadin just tämän toima ruhtaa tämmi oktavuodessa. Jos minä kodit organiseerat tämän aasahusaa takkar tavirihkallas aasahussan että missä läheäikkaadat Norkka, Suoma ja Ruosabältä. Te mi jahki tän, että saahta rahpaa takkar puuri ruhtaadan veillä suoleit saami filmi pohtaikkis. Ja mi lähjolämmas dialogas Ruosabälle ja Suomabälle raadahusaikun filma-instituuttaikun tämän juurdekabirra. Ja onnelle nu että tälle kulttuurdepartementa Norkkabälles mi juolluudan filmaruhtaadami. Tällä 3 miljoonaa maitainjäkin on stoppe. Ja mi tiedetään, että Ruosabältelle tällä eftan, että kuokti tuo vihtanblogigi, kalkkasi vihtajuetuhaha juolluluvut Saami filminstituutti Ruosabältä. Suomabältä lähjo vaaren sulli kaahussi juetuhaha Norkkarun Saami filmaide. Mutta me jahki tänne, että jos me ajattelemme oktasas aasahusa, millä tavirihkalas, te mikä sahtit puhkolmaa riihkas ohtsat. Sihki toima ruhtaadami ja maittai ruhtaadami, mikä manna tasahti, me ajattelemme ämpö Saami filmait rahkavit. Täällä maina lääkin, että aasahusle juttusuvun organiseeriuvut, missä teko kolmallakkar valdo toima. Ja tällä maita ei tietysti channon tämän stadetuariakin mahmiodж departementas. Mikä alkaa tuolla kurssait ja mikä alkaa paragat kelppulasuoda loktumin. Ja missä alkaa siirra toima maanaide ja nuoreide, olla filmat, többemät. Ja millä lasia maita ei ofta tjogga da hilkal departemanga midan järra, mutta dokumenteera arbevirulla smahtuu filmaa bokte da lyhtsi tietysti hui tähälläs ja mielenkiintoivas mimmelläs. Ja tällä nuo, että me maita juohkit tuariakin filmaida, olla filmaida mahkallik rahkaluvut. Dokumentaarafilmaide, onnehisfilmaide. Tällä mohtalle onne. Täinä ruhtaade, missä tällä missä eilet naaftset ruhtaadi houdomärkät ihte buuftada med koksfilmer ja tv-raituja. Mutta tällä takkar koks äikki mihtu, että missä kalka takkar ruhtaa sais. Ja tällä nuo, että väittuariakin sahta te filma parikit ohtsaami huolul oatsut. Tällä nuo, että millä haitnan tämän reisko, millä halkhan tämän parkku, että saami servodakasle hui ära tillimi, koska faalaldakaide, filma faalaldakaide. Ja ära naamodjih kanski maanaide ja nuoreide. Takaut nyt kolma VHS-filma ja 8 DVD:ä. Tällä tämä kaut nyt saami maanaide ja nuoreide. Takaut nyt NRK Superis kaut no muhtui muuttuida maitte NRK Saami puhtada.
No, että tällä on alle takar hehtetili reftimeltä, koska saami maana ja nuoreide. Just tämän tihti, kun maana ja nuoret, min maana ja nuoret, tällä nu lakar stora konsumenter tämän tehtä digitaala som plattforma ja man omis johonkinlainen skärma, iPad, iPhone, että tihtoda, mun tiedän nuoret, että huijolu käy YouTube automarkkadihtä. Ja tämän siinä digitaala maailmissa toppe ille saami kiellä, toppe ille saami kulttuura. Ja mitä pahuva det min maana ja kun täällä aipstakar vailevas faalaldat. Mutta täällä lakar hui tähäläs paragu. Ja missä huistuora outsvastaus sahkataina joita, kun että mun jahkan että tässä huistuora vaihkuhus, että tämä kiellä ja kulttuura ofta lähkee pohtkana väl oddaisit. Just tämän tihti, kun me ällitakar digitaala teknologalas aikis. Ja tämä maailmis eikä ole faalaltakaan min killi. Musta niittäs altaangille videojahkasas ja tämä hirmadi liikko kähtsätävät. Johonkinlainen filmai, Disney-filmai ja mä lähden ne bitchtait DVD-spillari ja kun mä kallikin valjehtan kielä, det lohka optimuneits lohka, että no mun kalleikon täällä, mun häliän on pian saamekilli tämän filma. Ja mun färten tässä on chillikki tänne, että tämä hikautno saamekilli. Tämä on niin sahte valjet saamekilli kähtsä tämän filma. Ja tämä lohka, no mutta mannepa nuulla, että tämä hikautno saamekilli. Lohka, no mutta on parkkaa toppe saami filma kuuttaa. Siis kun on sahte tien orrennet. No että tässä löyski vähän tuohta, missä alle stora parakku just tien taafus. Ja mille teuski kähtsälämän täinä tahkjoita. Täällä okta projekta maina mille parakan, mille initierin tämän kuoktituha ja logis. Me poudimme challit, muistan rauna leikoi toppe ja me sekin me kuokte vuodasi ahkulla på koulukäynnissä leikka meltevän challin bajis ja toppe saagasalle ja parekin takkar idea kun juurutakin kun ja lohpaste pahtse kolmas takkar challin joukkuja eli Silja Zombi, Inghilda Tapio ja Jens Martin Menna. Ja tähänkin parakat often projekten maittat kohtsudi paimmaspareni. Ja paimmaspareni kalka shaddata vuostas saami kuhkisfilma maanaide ja nuoreja. Tällä mihtu. Tähille rahkaluvan outolla. Takkakaa Chiinoja pohti, mikä tämän misahtikaakaan min maanais sahti valt mieltä ja volki kähtsitään filmaa Chiinus. Tällä mihtu. Mutta sammastaan projektissa mä ajatellaan suidahallas gjort sitten kelppolasuola loktema. Kun tämä Charlie parikin, minä näimme, että minä näimme Centrupas, Danmarkus, takkar manus, Gehtä Charlin parkkustoppe. Ja jällä huivuudulla parakan teina kelppolasuola loktemin tämän Charlin prosessissa. Ja tämä projektilla maittai lämmässä vuodun ofta ohpuimai mille tahkan ja tällä lämmässä oftsparku saami allaskoulin ja Lena lägger läppe tällä hui mielestä saam muistellaan vähän amppulan pideläs vähän manjelas. Mutta tämä projektilla tämän taas että mis kautno piluuttada saa tämän chaihan maittas luopas tikiä. Ja mille tällä ohtsaamme puhtadäkki. Muhtinakin sahta chalahitaan projekta.
Ja tiesle missä vähän haastelus, koska saami puhtadäkiä, kun minä olen ollen tohko, että min puhtadäkit nagodi chavahit takkar stora projektit. Tällä teuske harjana me kelpolla suoda tuohkin, mutta maittai le teuske ruhtaa tämä saakka, että takkar filma vara pohta maks lagapui 3 miljoonaa ja tästä uskalla suora ejahoasi. No tietysti takia kuksfilma ei ole puhtadi, tämä siis verehtetään ekonomallis vuodua te tahkatan. Mutta millä täällä smihtämen tämän, että lyhtsiko kalkakomi, täällä huistuora lauhki tahkatan, mutta millä smihtän, että kalkakomi manna tohko automarkkadihte uslui että stora puhtadan fiinnotakaa. Ja seikun ohtusparkat ollaan suhtitaan filmaa. Mutta te tietysti just mitä tahkaa, että mi pärräi kähtsä, että maittai min puhtadäikki kähtä alle parkamenetsissä pajas. Että sille, että kuu puhtadäikki, että minä attetan äikkaa huolellaan muistelussi. Kun just mikä alkaa huksetan saamiin filmaa ja äälähusa, tätä löyski tähän että min ejamet puhtadäikki, että tah outan, että tähtele pistäväs toima. Täällä muhtin kovaa tänne. Kovemmis. Ai mitä kaimat. Mä lammut saikki sulli. Ja no mun taas alkus namuhin te internationala saami filma-instituutta vähille takkar smaava koulu Aasahus, missä hirma stora koulumai, mikä alkaa olla hit. Ja min filma tahki tählet pelkana miehtaa taviriihkait. Ja vaikka vaikka äänestä min ruhtaa niin pohta Norkaballe kulttuurdepartementista, millä rahpan tämän ruhtaa mi puosaami filma tahkide kostalde ledget ruossas voi suomas voi ruossas voi Norkas. Ja tähle takkar hoi tähäläs prinsiippalan tämän parkkus. Missä teuski takkar kuhki häikki planadan saami filma-instituutta tämän organiseerima reutadames ja mutta hui anna että täällä muhtin tain min mihtuin. Mi aivilti hähte jahkasat että kalksinu että saami filma-instituuttas lyhti ruhtaa me no että rahkaluvus onnimusa kuhta takar annehis fiksuuna filma. Ja millä hui ollut nahtsi annan tässä että outti just tämän fiksuuna filmaa, kun loppuilla min mielestä lämmäs vähän unnan takar fiksuuna filmaa. Tällä aina Nils Köpki kilparkan fiksuuna filmaa kun saamis, että mi tarpsit fiksuuna filmaa ja annisfilmaa saht just lahtsit tämän vuodu, että viitaa säppä parakat fiksuuna filmaa kun kuhki formaatei kun. Mutta tämän tihtillä että fiksuuna filmaa, annisfilmaa nu tähällä että rahkata tämän vuodu tämän viitaa säppä parakui. Ja me aivilti hähtä kalkse unnimusa njälje dokumentaara filma rahkaluvut jahkasat. Ja mi koska maana ja nuoreit toima ja mun namuhin teustan taas outella, että tällä tähällä teuski että rahkaluvuit olla saami filmat. Mutta mi aina maittaa jähtelysi tähällä ämppo takkar döbben parkkuit
tahkat. Ja det lyfti kanske muhtin takkar filma fitno tahki ollisaikki toima, että hukse takkar döbben fitno takka mi julkisaka döbbe pohtait olla filmai mai min maana kehtset samekilli. Ja misla mai mihtu, että mikalgat asalasti unimusat ofta takkar internationala oftast bara ko projektas jahkasatchat. Ja kokte tuo ja kahtsenblogis. Tämä hiljan po njälli jälkidassa, mutta mi aika parka huikarraa sit ja misla takkar mihtu, että kokte tuo kahtsenblogis, te kalka misla ruhta tuarijuht ofta kuhkisfilmaa, tehekit heveraittu jahkasatchat. Ja tahkaga lähti takka Daviriihkalas ruhtaa tämi. Täällä muhtin tain filmaimai, mi läht initieren ja doirojon tän reisko aasahuvui. Min asus koktua ja oftsis. Tällä ähparas, tällä annemerette köyprahkan. Tällä joka raitu, tällä ekki kolma aneisfilma. Täällä okta, täällä nubbi Sami Moment, tänne kennaare bonkutakkan, kennaare kakan lähtäappe. Ja tällä vielä okta joikan kiehtä, mai Ellesofe Henriksen rahkadan. Ja tää filmat, tää tahkoja takkar hui low budget, tää hei lennu tiurassa, mutta tässä hui puorit. Ja täällä muutielumelta täällä vantaran alle viitat maailmissa täällä lämmäs siirrätäkään saami programmat iskudufestivaaliin. No miten aina tänne, että saami filmas tässä hui stora potentiaala just den internationella marknadista på hui stora perusrumi. Tällä hui ollut festivaala, mä valita oktovuoda miikun ja jäädä hit. Lähkodisfilma, makarfilma, mi hallit chai hit. No että toppu läädäkär potentiaala mi ille käävä huvun. Täällä muhtin olla filmaa malle pohtimen. Täällä Elle-Maria Eira rahkadamme. Anisfilma, käyttökeinofilmille taas puhtadäkki, nämä idissilläpä. Kennaare sahtavara annars tähtien bildaras varka. Täällä vuostas saami animaationa filma, mille tahkon tälle Jouni West suomapääldemi. Täällä rahkadan täsle vuostas sajamas tämän pärjätäkä Suomessa. Ja täällä fas olla dokumentaaramassa mait Harri Johansson rahkadami mas varalle vuostaschailmas tanjaki mieltä teille vara määri tuona ipskoas. Joo, automanan viidassa. Mun hallitin poutusti teihke Ellesofe Henriksen, Sara Margrethe, Oskala ja Kennaare Bonku. Joo, ja mun tiedä läkö taas. Joo, ja tietysti se vaan man tihti mun hallien, että siboht teikki, tällä tietysti, että min aasahus tällä siinä vaste. Tällä tämän tihti voi mi saamit kalka iäjäbäs muisteli ja saami filmaisit huhtagaga lähtöarjen tässä. Ja mun hallien tuossa, että anhats presenterar bättre det är bättre moddesign just den projektet på mig gondallet bara med. Joo. Aralde. Joo. Joo, mun on Ellesofe Henriksen ja mun on täällä rahkadamen anhisfilma. Mun on Sami Boja. Ja tälle ohta nuorra barni
birra tälle fiktionsfilma manna male Mihkal ja tälle vuotudoalli ja touda edes hui akto ja tähteko paarehti da lossis mielein no mide tällä takkar jo filma su birra ja su juuradaki birra da siskalmus juuradakamas sus läht ja tähte te danse ju ei hohta dansara pokte mutta teina filma ei munen täällä parakame ja mikä filme pohte vahku. Mun on Saara Margrethe Oskal ja mulla on täällä rahkadamme itsen vuostas on his filma tälle maanede. Tänä malle kuusas oitnadu nuulista sedai ja tän filmalle ruhtadan filmagoutas, sami filmagoutas. Min vald ruhtadegi kihtu, samediggi ja Nordnorsk Filmcenter. Det filma tahpa hos Slovenjalakin. Ahte okta ätni, dat hilpohalla edes neitacin. Neitä vasto maussaha ätni värdagut unnaveljaci. Ja paakki suuvalkit tjerastalat. Pakstaga jauhkaa, tjerastan kelahkaa ja velja. Vasto pohta kuussas. Ja det shadda oabba varka fisumaisun sahta, vegaatsu sihki edes ja velja. Ja mun nu illudan raahkadit tämän filma ja chai tämän puhumaanaide. Kiitos. Ja, Ken Arabongo fra Kautokeino Film. Litt vanskelig å si akkurat ett prosjekt jeg jobber med. Jeg er fotograf på LSOF sin, Sami Boya. Irid Silba ble nevnt her. Vi holder på å finansiere den. Jeg er medprodusent med Elle Maria Eira. Vi har kommet cirka halvveis. Vi har et budsjett på 1,6. Vi har fått 700. Så vi jobber videre med den. LSOF sin har jo fått støtte fra Norsk Filminstitutt, faktisk. Og det er veldig bra for vårt firma at vi klarer å komme oss gjennom det nåløyet. Det er et veldig trangt nåløye. Ja, og så holder vi på med litt sånn større prosjekter også, som jeg ikke har lyst til å nevne akkurat nå, for vi er enda i søknadsfasen. Så, ja. Muist vajeltuhtiin namoit ahte muu produsentalle Freedom from Fear ja su namma den producenten nammalle Mona Hol. Joo. Okei, olu kiihtuu. Joo. Tällä hui sama aine. Tällä isku millä alkan saami filmogoutajaa. Tällä takkar aips odda saami filma puolella, mitä tuodeille alkan lihkadi ja alkan shadda ainusin. Ja tällä sulli, mun on rehkenässä, missä sulli koktelogi saami filma puhtadan fitnodaka. Tällä sihke Norka, Suomas, Ruossa päällä mi sillä väl filma puhtadan fitnoda, mutta mis muadde saami filma tahki. Ja kun me alkaimme filmakohtaja, tällä lekki varra uhta chiedja fitnoda. No, että tietysti chai hadan, että kun loppu kautno takkar aasa hos mi masle resursser, masle ruhta, kelpolla suohta, tätä maittaideko adda farta den älahussi. Ja mun on vähän tämän kähtsä, mun jahkan miss farkka misaht rahkadit takkar saami filmatiima. Että miss lähtee saami govjägit, rekvisitörat, kostymer, sminke, voiden, näftaret. Että tietysti maittai chai hadan, että tätä älahusteko oudana. Ja tämä tänä uutideuski paraka hui ollut. Saami filma puhtavan ohpu.
Tamitsada heimma tiima ja tällei no mun namuhin taas outal ohtsparku saami allaskoulin. Tälle tohke huvon ohpu bachelor daasis. Ja tällekin logi studenta okti pohti. Eli mä ohtsparku jöttää filmein toppe ruosapältä mä lekke ohpa häggi ja mentuudet. Täällä muhtiin kovahtan. Tän kursasta ohpumana ei täli Chiejamanu bachil. Tapisti Chiejamanu. Oassin tän ohpus. Täli just tähtä kovve tän poimasvartni piluutta. Man pidä mun huomioon. Niilläs nilskaupli mai mentur. Älä noin stoppa kovve mi huolte. Tällekin varra njälje kovven päivi okti pohti. Ja tämä koven aikoilla, että limaittain täitä studentteet eksamen. Ja tietysti tämä oli huisoma. Ja saattaa namui, että heajumus arvosa niille se olisi tämän oahpus. Ja i oktakin päiviä kossi jauhke tämän oahpus, missä ehkä ollut äivä lämmit. Että tämä oli tietysti huisoma. Täällä meitäkään koven. Tän lohpaparkkuudan piluuttas. Tän tahked upp Göta Film Studios Lulliruosas. Kos vissotat lohpa jätna parku kova parku tahkui just tämän projekti. Täällä fastakar olla täällä Egil Pedersen. Egil Pedersen lämmät Solvaldan filma ahpu Lillehammeris. Rahkadan hui olu puuri filmai. Ja mille täällä alkaa men takkar olla anehis filma parkkuudelle Chiaja filmaa makalki kovijuvut täällä jäsemanus tappe koutikäinnus. Täällä me muhtin täivällä mislei vara kukkitejakin aiki. Millä hui ollut huomaan just tämän äärebevirulas mahtuu birra, että iku tieslysti juokamait saami filmatahki sahtse paragat, että dokumenteera filmaa pokti, kun filma nu både medium just det enda för att de burketan aston nu vuhkasit filmaa pokti, mutta mis vailu vähän ruhtaa meidän projekti, mutta tällä mi dalle me hofta dakkar daiva där mi kosmi chohkim vähän vuodesi holmuit tappo koutikäinnös ja filmimma ja saakastalaimet. Mutta tielyhtsy maittakkar muhtin fiitnodahki dakkar vähän veijolas jäi nuot dokumenteeret. Ja filmet, tuossa filmet eit vuodesi kärti mi käin lyhtsy huijolu tiedu ja huijolu mahtu, että taht vurhkisuvusi mani haika, ei lyhtsy mimeles kuin hui tehalles paraku. Ja. Ja tällä miss väl tackar mi bara huijolu tannalla, että mi skalki puori hoktavuodet muudui aina alkal mot filma älä husain maailmis. Misli Berlin filmafestivalissa sailla tackar Sierra programma maita kohtui native program. Koskait tuossa alkal mot filmait. Tän hoktavuodes mi tuoleimmat tackar däivadämi. Ja mi jahki maita nähtä just tää oktavuodet ei kun ära alkaa kun täht tietysti nannedan saami filma älä husa oudanämi. Kun loppujen ollen huikuhkas oudomärkä ihte USAs ja Australias äärenomaisesti. Niin mä lämmöt saikki mi poudimme maittai tai tavirihkallas filma-instituuttai ja ära ruhtaadan aasahusai teikki koutikeinui. Norka filminstituutta, Ruosa, Suoma, Nordnorsk Filmcenter, Filmpool Nord ja Berlina filmafestivaala.
Ja tietysti takaisin nuummat puhka jotakin, kun kuusi teikki, mi välttämättä ei ole, kun metsä ja laavu ja maalesteimat oppe ja puhtimme houdan tämän juurtakahti, mihin alitit filmakouttaa ja umorganiseer saami filma-instituutan. Torjohko siitä on juurtaka. Ja tämän tahkia. Shalli vuolle takkar soahpamusa, että siitä torjotaan. Ja tietysti tällä hui takkar täällä, kun mun mielestä, että missä lähtee filmavert, missä lähtee hokta vuotta, tämän filma äällä hussi millä muului servolakas. Se on nationaali taas siis. Tätä saami filma äällä husaa outanahtiin, takkakällä oassin. Maittai tämän tässä mitä pahuva muului. Mitä alla maittai kyrsi nuoreita, missä olikin tämänkin muhtin kyrsat. Koutikäinnus, olmaivakkis ja karsauvonis. Tässä lähtee ui soma. Joo. No, mun kihtände, mun slypsi lämma sokta takkar anhis piluutta. Pistä logi minufta, mun idea hälitit kudi. Nän kähtsä hui. Aiku petko valta pottu. Mutta mun kihtään koitte muu outtas. Mun on. Joo. Ollut kiittu Anne-Laila ja musle koppa tunne täpä ja me vainitatte tisle hui keldulasprojektet. Ja me saavat ollut liikku instituutta valkoin viida sepput. Kiitos. Mun tän jäätä. Täällä munattan Sani, osatdirektöri Magne Svineng, gigalga lohka model luopan Sani. Joo. Antasi. Joo, puoli olbut vasta vältit tällä fattisparku tämän tjahkägestan seminaara. No, te innan kudas nu bära olo, mutta vähän tuossa moimillat vähäsiän tai päivä. Ja ikte kuulemme vähän tei loi, vähän faktatiedoi. Den kulttuurielahus outanäppme ja outnä diili sikä norkas ja saamis. Ja mun jakadelle väimme puhuta, että Norge kulttuuraadi ja innovation Norge moi fina i läppe. No, det läppes moi vähän kuulla ja opt mo mun min arkapäiviä makkar hastelus mislää ja ops muutan min kulttuurielahussa. Ja kulttuuraadi moi loa ja eska oudago maana ja että perulav loa ja että suomielasle tästä oudago bodi ta juutsi että miellä että kulttuur mutta täällä lämmä sen kohtapäivä tästä että min kulttuur tuoppagala Oulu viita ko tämän kulttuur tuoppagala Oslus. Ta hisahti balstahtit miisla Oulu viitas asa stora ja riika että kulttuur ja sikta ja tämän kulttuur elämässä. No että teillä puhuta. Ja saavamis että tuoske muisteli vähän Sikke Innovation Norge ja kulttuur här i muistelikke vähän den sin ordnat. Ja makkar makkar projekta sisatsi lähmelde ruutait. Ja saavamis muhtun dis. Tjöjjelen både projekta både gjordat. Ja att de satsike åt sis dvarja. Ja det nu man inte möjligt lokin att många de alku sätten våra det ledat det konkreta
prosjekter ja den mai kreative industri det tjeihi mycket det. Ja, att det mycket det vähäkär targilli smakebit. Att vähäkär mi saatsi tähpohu, että ei mi kalka tähpohu, että ei tjahkini, että ei den projekta ja den processas mat täällä pitchen johtui. Tätä oli moi hui melkittäväs hui keltulas. Ja mun jo det horu hui puerre alku. Ja biasa mä kuulla tän Anne Berit Antti, tän Avanti, Nana kulttuurialhus aktöra, millä nannen suu kelpulasuottelen designas ja kombineeretaan su tuas ja den saametradisjonas. Ja tällä tuotetäkkär Suomessa fitnodaadiet. Joo, Lars Magne Andreasen muisteli ootne isis vähän det hastelus motapla. Juule saami goblus kui keltulas sakovorru. Ma ite muistelin makka projekt sisla. Sikke tuis den mätkielahus siellä ei kulttuurmuittui ektui. Ja tjaihi mikki det maita mon tealasta saami institutioner lä jeskude sain. Ja tämän hävität arran. Mon tehalla stat asahusat lää että oudit ja oudana tihtai kulttuurielahusat. Mutta tässä lähdän no mi ikte mai halemme että tällä tehalla sututtople nav ja että elahusta fitnoda että daajun lää okta naava dias laaksis motsa saatsi torvastit. Ja det hastade det ska minna att vi vähän gjort nummer där Mauri taket upp på den New Zealands. Jag måste se upp dit. Jag ber som jag gull att Kristen Albert Ellingsen fast är ju engagerat. Jag började låta med den marken för ektoi. Ja nummer att mängi loai att det allat. Må olmut David ja må si pääsi hatan. Ja että den ahpu den nubbi olmupirra la huidealas. Läskodat Rolling Stones vai tu ahku tällä elustias. Ja kuulemme maidan frisöra Ulla. Ki Didi Ambo Kristen Albert pirra te gomi järät. Just den bira gulla fara laboi många. Jag lägger uppställ det internationella Sami Filma Instituta. Och den då är visioner planat. Jag inte hur gör det melkittäväs exempel att mocka filmat alla jodos. Ja maailma sooma aine makkar filmapiiras tällä täällä asahamin läpi koitinus ja jäppi kehtala varadat den åtnedat Finnmarkus stora mus ja ganska kosta tahpo järnemus ja ihtin sahtaladat Saamista stora mus ja ganska den dampäivä fas ganska Davinurkas stora mus filmapiiras. Ja det tjej har berättat att la är det annars hastelustias. Tjui on bara vähän tässä den min sametikki den toimenplanen den kulturella husapira toppela det tjej hu att toppela ingang rap mot det la alla på det toimenplanen. Ja det tjej hu att det misla på det alko. Den må sametikki täällä smehtautskoulu tai kulttuurielahus. Ja luoppas mun jakami puokla sattan konkludera että missä jahku tai saami kulttuurielahus ja den pahtaiki. Joo.
Luoppaste hälian kiihti muhtun olmun. Hälian erinomaisesti kiihti Tuuli-Magnus. Kiilämäs on tämän praktiiskalaus toimaan on praktiiklasplanen tämän seminaari Israelspuolelle. Lerborg, Tanja, Lamai Vähkämin, Solveig ja Johan Matthäus. Ollu kiitos riktigt de här. Men vi ska tehty siitä, millä tähän både Lanja ja tekniikalla Vähkämin, Leif Ågele Vähkämin ja tehty siitä Lamai kantiina Lamai. Toppele både pormus. Joo, kiitos. Minuuts, muuts ja alla luncha.